bruker en del abilities her nå. Massive pusher inn. Du ser klokka går ned her nå. 45 sekunder. Det er vel et litt sånn patient-spill, er det ikke det? Ja, det... Vi vil jo ikke gi dem... Ok, dere, litt sånn midt i Valorant her, så er det noen som kjører i gang dansk stikkball innerst i hallen, for det er noen som har sittet på tribunen siden før 11 i dag, så hvis du trenger å røre litt på deg, så er det veldig lurt å bli med litt på dansk stikkball, og så fort tilbake igjen, og så er det masse mer heying på tribunen etter hvert. Ok, da er vi tilbake igjen her nå. Se, bomba går ned. Nei, tiden går ned nå. Nei, nå har mørkeren altså ikke å plante bomben. Da får du da ikke, og da får faktisk Defenders et poeng til der. Ja. Er det slik at du vil spare på våpen og sånn? Ja, hvis det er liksom 1 mot 5, så er det kanskje liksom greit å bare spare våpenet. Da se her hva de kanskje velger. Da har du litt bedre økonomi. Her ser vi også om dere ser nederst. Har vi da litt på spillerne her. Så det kameraet er der oppe. Det er jo 4 sekunder å plante bomben, så hvis det er 3 eller 2 sekunder igjen på klokka, så er det bare å løpe og enten prøve å drepe motstanderne, eller så gjemme deg, sånn at du kan spare våpenet ditt. Ja. Og nå her ser vi her på Luka her nede. Han har jo da en X-ability. Der står det noen dotter også. Hva... Kan du fortelle litt om den? Når du bruker den, så skyter du altså dobbelt så fort, og hvis du dreper noen, så healer du helt tilbake til fullt liv. Oi, ok. Så da kan du jo ta litt av det først for å treffe. Ja, det er veldig bra ult. Se, de holder seg fint å samle her nå. Luka holder det ene i hjørnet, ser vi. Simi prøver å pushe inn på siden. Abilityen her nå. Pushe rundt. Det er veldig fint. Du ser attackerne her, de på rød, holder seg godt å samle. Begynner å flytte seg inn mot A her. Will War står oppe til venstre her nå. Skal se om han får... Han har en bra posisjon der. Vi kan få inn... Oi! Jeg kan den til. Brukes en del abilities her nå. Luka får ned første på Will War. Vi ser mens de pusher inn sammen. Da vet jo det andre laget at de må komme dit. Da blir også bomba planta. Da er det kun Danman igjen her. Skal se om vi får den opp her. Stretch er det faktisk igjen her nå. Hva han velger å gjøre her, han er jo med en sniper her. Det blir vel ganske vanskelig. Ja, det blir vanskelig. Men vi har jo sett det kan gå. Den pusher inn her nå. De ser jo selvfølgelig ikke hverandre rundt de der i veggene. Ser nå at abilityen er der. Der oppe er den på høyre! Jovan kjører inn, det er en kjempesnipe av Stretch! Velger nå å trekke tilbake. Så han brukte Bird, jeg vet ikke helt hva den gjør. Han kastet ut en sånn ful her nå, en sånn Phoenix. Ja, det er det samme som den Omen-flashen da, når du kaster den fulen og popper den. Hvis den da treffer en motstander, så kan ikke de se noe. Nei, så det er en del flash da. Ja, det er ganske mange flash. Og for dere som er ute av flash også, det vil jo da si at skjermen blir da blinda, eller hvit eller lignende. For et par sekunder, og da kan du løpe inn i det da blinde motstanderen. Skal se, det er ganske jevnt her også. 3-2. 3-2, det er mye som kan skje. Og så se litt på oversikten her. Det her er jo, da har jo faktisk attackerne, de røde, står jo faktisk ladet opp her med hele gjengen. Ja. Det er vel de røde her nå som er Nordstrand mot Lier, de grønne. Og Luka får det igjen tidlig. Jeg prøver å bruke en ability, prøver vel å spotte litt. Da se, hvis de holder her nå, det er vel ganske greit å følge med attackerne, så matchup er ganske lav. Drospix her nå inn også, skal se om de får pushe inn, du ser jo Danman står oppe på toppen her. Holder ganske god line of sight inn. Det går unna her i Valorant også, så den har først en. Ja, nå kommer Sage'en her, og han får en. Vi shreda der. Og da er det faktisk 3 mot 4 her nå, mens Dr. Spitz er på vei inn. Det skal også sies at fort i brawlet der, så vil jo resten av laget vite hvor de er. Ja.
liksom det begynner å rotere fint her nå over mot A. Nei, han ser ikke ut som de har så mange spillere på A, så Nordstrand får nok muligheten her. Vi ser nå, jo, der kommer de tilbake her nå og begynner å conteste på det på punktet her. Der starter nå Brawl nå, 30 sekunder igjen. Blir ganske intenst her inn her nå. Og Biltest som ble brukt, det nok en ultimate her. Vi ser Brawl der, his noodles får ned stretch her ganske tidlig. Masup planter noen bomba, og Jovern får den tilbake. Da det Will War igjen, og Will War blir faktisk tatt. Og da det en Team Ace. Ja, det vil jo si at alle på laget fikk ett kill da. Da ja, så hver spiller på... Hver eneste spiller fikk ett kill. Nei, så da vi over i 3-3, så fortsatt ganske jevnt. Ja, det veldig jevnt. La oss se om de velger å endre strategien. Så når dere spiller også, vil dere bytte dere på mye, eller pleier dere å holde litt sånn samme strategi på defense? Ja, det kan jo, hvis det går veldig dårlig, så vil jo man kanskje bytte på teknikk da. Mm. Hvis det går greit, så kan jo bare holde samme teknikk. Du har noen sånne favorittsteder sånn også å stå på? Ja, jeg liker å spille på Icebox, i hvert fall spille på B. Her skal vi se om vi kan se over mot B her. Er det her? Se her nå, pusher inn. Vi har da tre på høyre, to stykker. To mot to inne på høyre her nå, men som altså holder ute. Luka får faktisk et pick her tilbake mens de roterer rundt. Vi ser her Brawler inne på punktet. Hvis det pipes nede også, det er Brawlers midt på. Jovern tilbake, prøver å skyte tilbake her nå. Vi ser om vi får opp her nå. Jovern blir tatt ned. Pass opp igjen her. Opp fra Nordstrand. Gikk rundt hjørnet her. Det skal jo sies at det er jo de røde som egentlig vil prøve å komme seg bort på punktet og få planta. De har rundt ett minutt igjen når ja. De gjør det. Ja, se her også. Nå kommer Rev fint rundt her nå, inn mot punktet også. Rotert tilbake. Vi ser, å, det er en fin line of sight, det er trangt. Så nå kommer Dr. Spitz hoppe fint forbi her nå. Da er det 3-3 på punktet. Lukas holder seg inn, det brukes en ability her nå. Og vi kommer seg rundt hjørnet, der. Og faktisk, Luka ned første. Da her, vi begynner med å nærme oss inn igjen. Her ser vi en flash igjen. Og hvordan det blinde spilleren Luka rundt hjørnet. Vi tatt av stretch. Lukas oppe. Dr. Spins får ned enda en her nå. Will Moore stretch tilbake. Å, det er jevnt. Det er jevnt. Da det Nordstrand som går i ledelsen med 4-3. Skal vi også se her nå om dere tar en titt. Ja, du kan jo se at Luka spiller veldig bra her. Han har jo over dobbelt så mange kills som nest best på laget. Ja, da ser vi her med 13-5-0. Og så ser vi også på høyre der på credits. Det er vel økonomien deres. Ja, det er hvor mye penger de har da. Da er det vel slik at om du har god økonomi, da kjøper du alt, men som du begynner, Lie ligger jo litt under økonomi. Ja, det er, du vil helst ha rifler da, egentlig hele tiden, men det er noen situasjoner hvor andre våpen kan funke bedre, og hvis man da ikke har penger nok, så vil man prøve å force ut de situasjonene da. Ja, da kan det vel være verdifullt å ta 1-2 motspillere med en litt sånn økoround, er det ikke det man kaller det? Ja. Og da ser jeg her nå, de holder seg på midten enn så lenge. Får da å se mens Lier her i grønt prøver å holde. Vi har da Wilbur som prøver å ta en liten fin flank her nå på høyre. Skal se om han klarer det. Masup står akkurat rundt hjørnet. Det er så nærmere. Du ser Luka får faktisk den tilbake her. Og da ser vi Lier roterer hurtig over mot B her. Og Brawl kommer inn mot punktet. Vi ser stretch blir tatt ned her. Rev kommer inn rundt hjørnet. Bomba blir planta. Og det er en fin wall der nærme. Skytes litt blindt gjennom målene her for å prøve å treffe hverandre. De vet jo at de er rundt her. Rev inn her nå. Se, det er jevnt. Det kan hende at de velger å trekke tilbake her. Fin vinkel, semi også. Oh, der nærme Luka er i form. Og his noodles inn. Og da Nordstrand går av nå 5-3. 5-3, ja. Det er ganske jevnt på punktet der, så det er jo ikke mye om å gjøre. Nei, det er ikke det. Se, men nå begynner det vel å bli litt trangere for økonomien til Lier. Ja, man ser det nå at ikke alle sammen kjøper fullt våpen. Dere kan se to stykker der rifler. Resten har ikke kjøpt en del kjøper dårligere våpen. Og dårligere våpen betyr at det er vanskelig å treffe, eller hvordan? Mindre damage, hovedsak. Det er fleste guns er ikke lett å treffe.
men det mer damage da, basert på headshot og bodyshot og legshot. Se her nå, Luka har vært i form her nå. Det vi ser også oppe på mappen nå, kommer rundt hjørnet. Det er veldig, veldig mange angles også. Hva han brukte der? Der brukte han den ulten vi snakket om i Star Wars, til dobbelt support. Det er jo dobbelt damage. Luka der. Får ned en der allerede, ganske hurtig. Da fader ut igjen, kommer seg trygghet. Dr. Spinks får ned Danmannen også. Er det 3 mot 5 mens de planter bomba? Ja, Luka spiller veldig aggressivt her. Der er det Jovern får ned Semi mens Rev får en tilbake. Der er det fortsatt ganske jevnt. Det er 4 mot 2 vi sitter med her nå. La oss se. Bomba er planta. Vi må begynne å pushe inn her nå. Rev prøvde å komme rundt hjørnet, men der var Luka klar. Da er det en igjen, og da begynner Nordstrand å ta litt ledelse her med 6-3. Kan vi snart at det vil jo bytte etter hvert også, bytte sider. Hvor lenge, hvordan er det det fungerer? Ja, når de har spilt 12 runder, så skifter de jo side da. Så da vil de som angriper nå, vil jo defende. Så det er totalt etter 12 runder. Da har vi da stretch her nå også. Skal vi se om de klarer å finne opp noe. Nå hadde jo det en eco-round, mens nå velger da Lire å kjøpe opp litt våpen igjen. Mens vi ser jo her at Nordstrand sitter med mye credits. Chris Noodles her kommer jo med, skal vi se om får den opp her nå. Prøver der, og der har vi sniperen. Det er jo, jeg må jo si, når jeg selv har spilt litt grann Valorant, så er det er et spill hvor du må trene på patience. Ja. Her kommer rundt hjørnet. Merker så at det er veldig fristende å bare løpe inn, starte fighten. Lukker rundt her også, de velger, de har valgt egentlig å gå mot A ganske ofte. Står fint her oppe, prøver å holde på toppen. Så det kommer, Luka får en viktig tilbake. Vi ser kameraarbeidet er litt svagt her, men vi prøver. Vi ser Dr. Spint planter her noe bomba. Skal vi se om jeg klarer å få den opp kamera her. Så holder vi heller litt over, så kan vi heller se litt. Ser den holder ganske bra. Luka inne. Rev blir plukket på siden. Der, Dallmann prøver å komme inn fra siden her nå. Begynner å bli ganske lav. 3 stykker inn. Du ser, kommer en hund fra siden her nå. Prøver å få en vinkel, men det er ikke lett her for Danmann å komme inn. Det er en. Å, få med seg inn på siden her nå. Får ned 2 stykker. Nei, men altså får en tilbake. Og der ser det ut som de tar et poeng til. Ser vi da stillingen. 3-7. Nå er Nordstrand ganske godt i det. Og se på oversikten her også. Da kan vi også ta litt hurtig, sånn med, det er jo en del abilities her. Hvordan er det med de? Er det slik at du kjøper de, eller får du de mens du spiller, eller hvordan er dette? Det er jo sånn at du kjøper de da på starten av runden, og så er det da en e-built-in da. Den starter med enten ene, eller hvis det er flere så starter det med en av den. Okay. Og så den kan man da regene da, enten på kills hvis man er en duelist, eller på tid hvis man er noe annet. Ok, så da vil du si at alle har den E-abilityen, og den C-abilityen hvis det er der nede, den må du kjøpe. Ja. Så den koster egentlig litt penger å bruke. Ja. Og så har vi da Q-abilityen her, og det er også en sånn kjøp-ability, eller? Forstår jeg det riktig? Og så har man da X-abilityen, som er ultimaten, så man da får bare 1 poeng da, per kill, og så hvis man da planter eller diffuser bomba, så får man også 1 poeng. Og det er vel en sånn ekstra sterk ability da? Ja. Se, de har fått en god ledelse her nå. De fikk et par picks på siden her nå, og da ser jeg at de roterer over mot A for da å plante bomba. Skal vi da se? Ja, nå får vi se om han og Omen prøver å gjøre noe her da. Så vi kan få en spectator på her. Vi ser om vi får til det her. Der har vi, vet du, prøver å komme seg inn her nå. 1 mot 4, det er ikke lett det, men det er jo bare å gi det et forsøk hvertfall. Får ikke først da Luka får ned en tilbake. Nordstrand spiller veldig, veldig bra her nå, altså. Ja. Synes det var en kul rotasjon også. De da plukket ned 2 eller 3 stykker, og så roterte de da over til A i etterkant. Det gjorde jo da at Lier egentlig sto igjen på B da, og forventet et angrep. Ja, det prøver jo å lure motstanderne. Er det slik at man som regel, er det noen sånn standardstrategi her normalt sett, eller er det mye forskjellig? Jeg tenker på sånn om du går på A eller B, pleier man å rushe alle på 1? Er det det vanligste, eller?
Eller det? Ja, det spørs veldig egentlig som basert på team til team, men det jeg i hvert fall merker når jeg har spilt sånn alene med folk at de fleste lykker bare pushe deg inn på et site. Bare gå full bananas på første punktet. Ja, men det ikke alltid det som best noen gang, så lurt å spille sakte, la kanskje de pushe deg. Det ser jeg da, Dr. Spins bruker en ability her. Da ser du den brawler du ut, det 5-5 igjen, det ser det ut som en som har blitt restet, der får faktisk Luka ned semi. Luka får det 2 stykker her nå, han i form nå altså. Danan får en tilbake. Nå har de hele A-site gratis her. Da ser vi ja, de har jobbet seg, det her er da A-site. Ja, det A-site. Og da har de da jobbet seg godt inn, har vel sine posisjoner her nå, så de kan sjekke at de kommer inn fra de forskjellige vinkerne. Red får ned viktig en tilbake her nå på Luka. 3-3. Og da ser vi nå at Massop 8 begynner å plante bomba, mens Lie pusher inn. Bruker seg en ability til her. Dr. Spik står og holder fint i hjørnet her nå også. Du ser dem mens de prøver å pushe inn. Så vi får noe nå, Rev. Da det 2 stykker igjen fra Lier. Og 3 på Nordstrand. Det nok mye vanskelig å prøve å komme inn på punktet enn det det å holde. Danmannen rester faktisk tilbake. Får stretch, får faktisk ned Jovern, mens Jovern får tilbake til Danmannen. Da vi tilbake 2-1. Se her nå, for gjort. Det ikke lett her nå. Er ganske lav. I hvert fall du skal inn 2 stykker, du skal få ned begge 2 og eventuelt få ned bomba. Bruker nå hunden inn. Trekker seg nå fint tilbake, og det begynner med lite tid igjen på bomba her nå. Og der blir faktisk Mashup 4 tilbake stretch der nå. Sånn er i god form. Ja. Det blir... Jeg har sett at det mulig å comeback her sånn. Ja, det var en velfryktede 9-3 curse, hvor man da ikke kan vinnes med 9-3 poeng. Da begynner... Hva er det man pleier å kalle det? Det er vel å... Nei, det er ikke å tilte. Ja. For at 9-3 er ganske lett egentlig å få oss tilbake fra hvis man begynner å bli litt for over... Man pusher litt for langt, spiller for kills i stedet for vinn. Og blir litt for cocky, så... Litt ivrig. Men nå er det jo i starten, nå er vi i ny runde her nå. Da er vi jo endret fra defense til offense på begge lagene, og da ser vi at alle inn med da pistol. Og om jeg husker riktig også fra C, så er det ganske viktig den første runden her for å få i gang økonomien. Det er veldig viktig. Så da skal vi se hva de velger å gjøre her nå. Vi ser her, de sprer seg ganske greit, ganske aggressivt. Her er Nordstrand, pusher inn nå, det er jo de som de grønne. Jovern får ned et viktig pick her nå på Danmannen. Skal vi se, Semi får tilbake, og det 2 stykker av stretch. Ja, de ble litt aggressive der. De valgte å gå inn, og da sitter de ganske, da det jo 3-2 her. Se om de holder nå her nå. Ser jo også at Snurlos holder nå A-site. Så ser vi også at Viper holder også A-site og begynner å rotere seg over. Semigal her nå. Og nå ser vi da at da har jo da Lie plantet bomba. Og resten av da, Norskjøen skal nå prøve å pushe inn. Lie holder her nå, det ikke lett her. Og der er bomba plantet. Da har de 45 sekunder på seg å komme seg inn på punktet. Lure tar en fin position inn i hjørnet. Semi holder i choken her nå, mens Mashup prøver å komme seg inn. Du ser her, han kommer seg rundt hjørnet, men det Wilbur som faktisk vinner den duellen. Se også His Noodles oppe på toppen her. Prøver å komme seg inn, han får faktisk en viktig tilbake her nå. Da det 1-1 og 1-punktet. Det 2-1, beklager. Skal vi se, 2 stykker som holder det her nå. Og da det slik at His Noodles må faktisk inn. Se om vi kan få han opp her nå. Prøve å pushe inn på punktet. Der har vi bomba, starter å diffuse her nå. Skal vi se da. Forsøkt er ganske bra, Semiglad bruker den. Oi, oi, oi! Det var et kjempe-headshot, et kjempeforsøk, ja, men da tar faktisk Lira. Det var nærme. For et headshot. Ja, det var bra skudd det der. Det det ingen tvil om. Det var vel litt sånn at den prøvde å baitre med, og du må jo bare starte å diffuse den slik at Lira må ta da neste steg. Ja, det gjør vi. Da kom da Lira fint inn, og da vi på 4-9. Da kanskje de på vei tilbake her. Ja. Kan vi også se at Lira nå har en del våpen, mens... Ja. Mens Nordstrand nå må kjøre en pistolrunde. Ja. Det fordelig å kjøpe hvis du vinner første runde. Da blir det jo som regel at du leder med 2 da. Kan begynne å snowballe litt derifra. Da ser vi hva de velger å gjøre her nå. Det kult, kult push inn her nå. Se her også, har fått inn et par våpen. En fin mot punktet. Det faktisk full defense her også. Skal vi se her. Åh, det en lang fight her nå. Det 3 stykker nede, 4 stykker. Det faktisk fikk god, og det et hurtig angrep. Ja, det var helt kaos. De valgte å kjøre ganske aggressivt der. Det fungerte jo ganske bra mot da pistolrunden. Da fikk de da 2 viktige, men det vel den runden her er vel nå kjempeviktig, er det ikke det? Da det vel egentlig ikke det, for at du har noe, det som kalles en bonus round, hvor da
det ene laget da som vant for sitt ram og våpen de carrier over, mens det andre laget kjøper. Så det økonomisk sett så ikke denne runden så viktig, for at enten så vinner du den da. Hvis du taper den der og du har kjøpt trefler, så det, da trenger du å recover og kjøre best inn i IK neste. Men hvis du da vinner den, så det ikke så mye sett da på den økonomien. Så for Nordstrand nå da, så det vel... Eller så da blir de brukt en del credits her nå for å få opp våpenene. Mm. Og da det ganske even fight her nå. Da skal vi da se. De har spredt seg ganske greit. Jeg vet ikke helt hva planen er enda, men det vel litt sånn patience game også. De prøver å spotte ut motstanderen for å så se. Ja. Se om vi pusher inn litt på siden her. Mens vi ser da at, at Nordstrand holder seg fint på midten. Venter egentlig litt på hvor de skal rotere. Se om vi rundt hjørnet. Klarer å holde her nå. Det vel et veldig patience game. De prøver å holde an her nå, så tar det vel et remove når de først finner ut hvor motstanderen er. Gjør det ganske spennende her nå. Vi nede da i 50 sekunder. Levin på hjørnet her nå. Skal vi se hva de velger. Gjennom her nå begynner å pushe inn. Vi har da, den holder en del her på A, et par i midten, mens de pusher nå sakte inn mot B. Se... Nordstrand pusher ganske aggressivt her i backline også. Jeg ser matchup mot Will rundt hjørnet her nå. Brawls det ut. Ja, Stretch blir tatt ned her nå. Skal vi se Danmann inn og plante bomba på punktet. Nå får de planta bomba. Da har vi da igjen 45 sekunder igjen. Da må Nordstrand inn og pushe opp, mens Lier holder her nå. Danmann holder fint på punktet. Det er 5 mot 5, 5 mot 4 her nå. Kommer opp, og Danmann prøver å komme inn. Luka får ned, viktig tilbake i jorden for henne. Og så Marshop også. Da det tre stykker, da det kun én igjen for Lier. Bomba tikker fortsatt. Det betyr at da må faktisk det Will gå inn. Og der er faktisk, der går Nordstrand av med en seier. Det er på 10-5. Se her nå, da hadde jo Lier litt kredits fra forrige, så det vel ganske jevn runde her nå. Ja, nå ser vi at alle som sitter her med rifler, så alle økonomisk sett sitter jo likt nå. Da skal vi da også se, og det begynner jo nærmest også, det første til 13. Det det. Vi nærmer oss her nå. Se hva Lier velger å gjøre. Så når det spiller det ellers også, er det slik at man pleier å vente mot siste sekund, eller pleier man å gå, eller det kommer vel kanskje litt an på? Se her nå, Wilbur pusher inn på siden. Vi kan jo se også, da Dr. Spins får inn rev her nå ganske tidlig. Ser da også, Spins holder her i midten. Mens de pusher her inn nå, det blir nok en liten brawl her nå veldig straks. Her ser jeg, han ser smoken, prøver å pushe frem, mens laget pusher bak. Da ser man får sett i, Luka er i backlinen her nå. Han så kanskje ikke at det gikk forbi mens han holdt. Og? Det en stor flank her! Oi! Spike. Spin får en to viktige, kommer først litt trevlig. Og han får den siste også. For et skudd av Sage der. Det bra gjort av Spix. Det var en kjempeflank der å holde hjørnet mens laget pusha inn. Ja, PA er jo off også nå. CJ to runder til, så har de vunnet. Så begynner det å jevne seg. Kaldt gjort å holde der. Så er han i form her nå. Skal vi se her også hva de velger å gå med. Det virker som det er en del av de samme våpene. Ja, det er jo... de carry over, de som vant, tar jo alle våpene sine fra forrige runde. Og så kan man se da at ikke alle sammen har nok penger til å kjøpe. Så man får se hvordan det går da. Rev Fornett er viktig her nå i starten mens du pusher imot A. Det virker som det går ganske aggressivt. Så han løper da tilbake for å prøve å countere det her. Dr. Spix står med en fin vinkel her nå. Får den riktig igjen. Får nå to stykker. Det kjempe headshots. Det sa det. Bomba er fortsatt planta. Stretch prøver å få litt tilbake her. Holder her nede. Det nede på hjørnet. His noodles får faktisk en stretch. Så det kun en igjen. Wilbur står inn her nå. Prøver å holde igjen mot fem. Men i hvert fall så tikker bomba. Se, han kommer også. Det her blir hardt nå. Se, begynner å diffuse her nå, har ikke vinkel på diffusen, får faktisk den, og Jovern får faktisk tilbake, og da går faktisk Nordstrand inn her mot matchpoint. Ja, nå det matchpoint. Nå må de steppe opp game her. Ja, se her. Vi ser om de velger å gjøre noe litt annerledes også. Det jo å bruke alle creditsa de har også.
se her nå mens de ligger inn. Det virker som de fleste har likt det der A-punktet. Er det slik at B-punktet er litt hardere? Ja, eller? Det er litt vanskeligere. Du ser som regel at folk går på A-punktet på Icebox. Er det slik, er det vanskeligere for defenderne eller attackerne? For attackerne å gå inn på B-punkt. Det er litt lettere å holde B. Vi må se hva den velger, om den kanskje velger å gå mot A, eller om de går mot B. Jeg lir her også. Det brawler inn mens de prøver å holde her. Du ser den pusher inn fint her nå. Kommer seg rundt hjørnet. Semi får et viktig inn her nå fra starten og gjør det 4 mot 5. Bruker vel alle abilities her også, bare for å sørge for å få inn en. Kommer rundt hjørnet der nærme. Der begynner plantinga. Og du ser Stretch får en, men Dr. Spins får 2 stykker tilbake. Det brawles midt på punkt her. Og det er nå det er matchpunkt. Det er 2 mot 3. Klarer de å holde her nå? Semi holder på punktet. Wilbur igjen her. Det blir en ressa, da er det bare Wilbur igjen. Mens Nordstrand drar seg inn her nå, og da ser det faktisk ut som Nordstrand går av med seieren. Ja, det var spennende match det der. Vi ser. Og der er det game over. Ja. Jeg synes egentlig det var ganske bra, ja. Det var ganske jevnt, men så fikk ja, det litt sånn snowball her mot slutten. Skal vi da se? Nei, det står buying. Nei, de er ferdige nå, eller? Ja, de er ferdige. Det kan jeg ta noe settingfeil, for det er så man kan skru på for å spille ut alle. Alright, men da gratulerer vi da til seieren. Første kamp til Nordstrand. Og det betyr jo nå at da vi skal prøve å hoppe over her. Og da takker jeg også. Veldig fint å få litt støtte her i kommentatorbua. Og da ser det ut som at vi da skal da gjøre oss klart til neste kamp, som er da Driv IL mot Lier IL Bjørnar. Så se her om vi da kan hoppe over. Skal vi sies at jeg kan ikke så mye om Valorant, men jeg ser jo likhetene litt med CS, litt når det kommer både til økonomi og litt hvordan gamet spilles. Jeg synes jo Valorant er en kul take på CS, og har kanskje gjort det litt moderne. I hvert fall for de yngre også, så det har fått en sånn kjempe e-sportbase, Valorant. Og det vokser ganske hurtig nå om dagen. Så se her nå, da ser vi at spillerne gjør seg klare. Jeg vet jo selv også, når jeg har prøvd det, og du kommer fra andre spill, litt sånn som Rocket League og lignende, så er det action hele tiden. Mens man sitter og spiller Valorant, så kjenner jeg at man må klare å holde seg patient. Prøve å holde disse hjørnene uten å bli for ivrig. Noe jeg finner veldig vanskelig. Da skal vi se, da skal jeg se om jeg kommer ut her nå, og så skal jeg prøve å komme meg inn. Ok, da bryter jeg litt inn her, ja, Thomas, for jeg vil gjerne ha Lier og Nordstrand opp på podiet. Nordstrand har jo spilt seg videre til finale, men jeg vil allikevel at dere kommer frem, så vi takker for kampen. Så kan dere gjerne pakke utstyr etterpå, gutter, hvis dere kommer frem. Kan Lier-gutta ta plass oppe her? Opp på podiet. Herlig. Nordstrand, vi trenger dere frem her. Bra. Å gå på do, det er viktig. Ta plass her. De kommer sikkert etter hvert. Bra jobba. Har det vært gøy, gutter? Ja. Leon, du har spilt cup før. Ja, det har jeg. Men ikke i Valorant? Nei, første gang. Ja. Og du, Dan, er du fornøyd med lagets innsats? Ja. Leon er kjempeflink. Dere er flinke alle sammen. Kjempebra. Og Nordstrand, dere er 2 spillere. Ja, de andre bare dro. Men vet du hva? Ja, da kan dere takke Lier for kampen. Og så gratulerer vi Nordstrand som er videre i finalen. Kjempebra. Herlig. Så er det sånn at Lier, dere skal få deltakerpremier. Kjempebra jobba. Så jeg deler ut premier, og dere gir kjempeapplaus, ikke sant?
Og så det en plakat som dere må henge opp på gutterommet. Vær så god. Det noen av disse spillerne som har noen sånne fra før av, vet jeg. Veteraner. Vær så god. Her. Og så tar dere denne baggen med headset-logoen på. Neste gang dere skal på trening. Ja. Eller så ser jeg kanskje noen mammaer med de på, bort på Kiwi eller noe sånt. Så her var resten av Nordstrand. Bra jobba, folkens. Dere videre i finalen. Gratulerer. Kjempeapplaus, Nordstrand Lier. Woo!
på Robert. Da står jeg her med Mikael. Han faren til Luca, som akkurat spilte Valorant for Nordstrand idrettsforening, stemmer det? Fortell litt om hva du syns om spillet. Jeg vet hva, egentlig så jeg ikke så innsatt I spillet. Det litt sånn, de siste månedene egentlig, syns jeg at det har blitt mye av det. Men jeg prøver å forstå det. Jeg har begynt å forstå en del av det. Har du spilt det selv før, eller? Det tror jeg ikke noen god idé, nei. Det hadde gått dårlig. Men det virket jo som Nordstrand hadde et godt overtak på det Lier-laget de spilte mot nå. Hva tenker du I forhold til finalen? Har de gode muligheter? Jeg vet ikke. De innhentet jo veldig bra. De har slitt litt med taktikken en stund, har jeg forstått. Men her de siste dagene så sa de at nå begynte de å finne ut av landet noen taktikker. Så vi får se. Tror du sønnen din har koset seg på trening? Nei, på turnering. Jeg tror han koser seg alltid når han spiller, ja. Ja, bra. Takk for praten. All right, all right. Da vi I gang med kamp nummer to her I Valorant. Og da har vi da det første laget, som da Driv IL. Har fått med seg litt fans her på tribunen. Og de skal nå spille mot Lier IL Bjørnar. Så ser vi at vi har litt sånn kult overlay her, hvor vi ser spillerne. Og da virker det som de har nå valgt maps. Og om jeg forstår det riktig, så... I Valorant så det slik at hvert lag velger bort et map helt til du sitter igjen med ett til to maps. Det korrekt? Ja. Og så vil da hjemmelaget velge ett av de to mapsa som de da spiller. Og I dag så ser det nå ut som at de har kommet over på Pearl. Og så da tenkte jeg, det jo slik at alle disse, som nevnt litt tidligere, alle disse karakterene har et par abilities. Mens våpen bruker de felles, så alle kjøper sitt våpen, og så har karakteren en ability deretter. Vi kan jo starte med Rocket her øverst til venstre. Kan du fortelle litt om henne? Det jo karakteren Sage. Sage jo en support-karakter på en måte. Hun har en ability der hun kan sette opp en vegg som kan blokkere ganger og sted der folk kan se. Hun har også en ability der hun healer seg selv eller en lagkamerat da. Okay. Så hun hjelper å supporte laget sitt. Og så har alle karakteren ult også. Som da at hun resurrecter den på laget sitt eller får den til liv igjen da. Ok, så hun egentlig en god support karakter da som støtter laget. Ja. Da vil jeg nå åpne mappet her også, midt på skjermen. Det vi som regel refererer til her, det at om du ser her, så har vi da det som kalles B. Det da det vi refererer til B, B-site. Det det ene stedet hvor du planter bomba. Og det andre da A, og det da A-site som vi ser her. Og så kan man også kalle ut mid iblant, og det betyr at da går man egentlig ned midten her, I stedet for å ta en hard høyre venstre. Så det I hvert fall det jeg skal referere til der da. Men da begynner vi I gang her også. Da det 10 sekunder til oppstart. Vi ser jo her at da det første den pistolrunden, som en ganske viktig runde. Får du, vinner du den første runden her nå, så får du litt credit, så da kan du egentlig starte å snowballe litt derifra. Da vi I gang, og da ser vi da, det vel de røde her nå. Ja, pusher inn. Her ser vi også på minimap også, at de pusher inn her nå. Jeg skal også prøve litt forsiktig med hvor mye jeg caller til før de hører, men jeg ser at det fint inn. Det godt å samle. De pusher inn her mot A. Det en defender her. Rocket står nede på høyre, prøver. Du ser jo alle de mot snur seg I rundt. Smoken kommer til å gå vekk nå, og det det faktisk. Den ser nå at den planter akkurat på A-siten. Rocket prøver å holde så godt han kan. Og der ser du, begynner å pike. Nå de spottet han. Lev prøver å trekke seg tilbake. Eller laget trekker seg egentlig inn fint til høyre her, mens det grønne laget begynner å rotere over. Og da se hvordan... Pusher inn her. Det bra jobba her av... Se, Aksel Kar. På høyre, de holder fint tilbake her nå. Du ser de har trekket seg vekk fra punktet og velger heller å pushe inn igjen. Bommen planta, begynner å tikke ned her nå. Vi vil da se. Og jeg skulle også gjerne hatt litt in-game-lyd inne I gamet. Så vi kan få
Se her, vi får ned viktig tilbake. Det første ned, det to stykker nede. Tacking team prøver å flytte seg inn, står egentlig fint i choken. Jing får ett tilbake, to stykker tilbake, Uno får en tilbake, bomben begynner, og der faktisk bomben eksplodert. Og første runde går da til attackers. Ja, det riktig det. Skal vi se der, vi skulle gjerne ha fått litt lyd in-game, om det hadde vært mulig. Kan vi få litt, kan vi få lyd in-game? Da så skal vi se. Da vi Det altså pausa han ene på det motstanderlaget hadde lyd. Ja, ok. Da har vi en liten pause her også. Vi ser den er stoppet. Hører du deg selv? Da, skal vi, da det en som hadde litt lydproblemer på denne laget, og der har jeg lyd in-game altså. Kjempe. Det gjør det litt lettere for oss å følge med. Og da vi i gang igjen. Og da ser vi her at attackers nå ligger 1-0 over. Fikk en god start på runden. Se. Da ser vi også at defenderne her nå må kjøre pistol. Vi har ringning med en shotgun faktisk. Det er litt. Skal vi se her nå. Da ser vi at vi har et heftig push her nå mot B, mens det er to som holder A, ser vi oppe. Begynner å rotere over her også, Lier. Se, Axel Kai står oppe nå. Prøver å pushe inn mot B her nå. Vi ser, skal se om vi får en overview her nå. Pusher ganske hardt inn, men det er en fin spredning her nå. Rev får ned en. Uno inn på hjørnet. Angry Wolf prøver å holde corneren her i det de pusher inn. Alejandro starter å plante mens de drar inn. Og Axel Kai får en viktig, men Angry Wolf får en tilbake. Da vi fire mot to. Det ganske jevnt her nå. Lev får ned enda en. Da det en igjen her nå på defense. De pusher inn, og de må faktisk prøve å plante den bomba. Du ser den veggen er plassert veldig, veldig fint rundt den bomba, så det blir veldig lang vei her nå for Rocket å komme seg rundt. Jeg holder inn. Se om de klarer å holde det hjørnet her. De prøver inn her, og Rev får inn igjen. Da får faktisk attackers enda en runde inn. Jeg vil se, det er vel, er det attackers som er, forstår jeg det riktig da, Lier? Ja, det er riktig det. Så da er det, ser vi at Lier har da tatt ledelsen 2-0 over driv. Ja. Og vi da inn i tredje her nå. Det skal være også de velger her nå, og da ser vi, jeg viser jo her litt oversikten. Her ser du at de har valgt å kjøre en sånn 3-2 spredning. To på høyre og tre på en. Kan også velge å holde noen midt iblant. Og det som regel skjer her nå, da, at da velger jo attackerne en side, begynner å pushe inn, og så fort de forsvarslaget merker det, så vil da det andre laget begynne å rotere over. Se her, Jing får inn ett viktig her nå i starten. Se resten inn her. Fikk ned et viktig, begynner å komme rundt hjørnet her nå. Parabiltids blir brukt. Der ser du dem. Det er litt grann håpet. Holder fortsatt hjørnet der. En smoke bomb blir brukt, men så kommer rundt hjørnet! Jing får faktisk det fint her nå på Flexi. Da er det 5-3. Her nå, helt. Lev får ned en viktig tilbake her nå. Da er det 4-2. Det er enda en på Lev her nå. Lev er i form, altså. Får ned to stykker på straken. Nesten tredje her nå, men Rocket får en tilbake. Rocket får ned tilbake. Skal vi da se her også. Uno pusher inn. Bomba blir planta. Alex skal prøve å holde her nå til slutten. Men så går rundt hjørnet, og det er Angry Waffle som får ned den. Og det er da da blir det 2-1. Og det er da til driv. Ja, det er Driv som fikk poeng nå, men Lier leder, tror jeg. Bra defense her. Begynte å nærme seg. Kommer inn. Ja. Da ser vi da at Driv har nå fått litt bedre økonomi. Da kan du begynne å få inn litt. Vi ser jo de våpene der det står loadout midt på skjermen. Litt til høyre der så ser vi også en sånn lite sånn tegn, og det er vel armor, som betyr at du kan tåle et par ekstra skudd. Ja, det er riktig. Og det gjør jo all forskjellen når du egentlig står og skyter hjemme igjen, om du får tatt den andre litt grann før. Så kan det utgjøre mye, så nå ser vi her nå at de har fått da kjøpt opp en del, så det blir en ganske jevn fight her nå også. Alle har da full loadout. Så vi har da to på ben. Pusher nå hurtig inn her. Revin foran, det er jo han som de regner med caller initiator. Som er da brukt til å starte fighten og kanskje få inn et par tidlig picks her nå. Prøver å pushe inn, det er ganske jevnt. Angry i hvert fall får ned første. Får de inn da, inn. Det er 4-5. Det er 3 stykker ned nå med en gang. 4 stykker ned. Resten av laget bør pushe inn rundt hjørnet, men det ser ut som det er et kjempehold her av Driv.
vi tilbake til 2-2. Jeg må si det går ordentlig unna når det først angriper inn der. Ja, de bruker jo abilities sine, og når de bruker dem har de jo lyst til å liksom få så mye nytte ut av dem som mulig. Hvis du står og venter etter å bruke dem, så får du jo ikke verdi ut av abilities, og motstanderlaget har tid til å trekke seg tilbake eller trekke seg vekk fra det du bruker, da. Du kaster vel inn, men da er det også, jeg vil jo også si sånn, det går jo, du kan jo stå og vente da 30 sekunder, og plutselig så brawler de ut, og så er det over på et par sekunder. Ja. Det er ganske, ganske intenst. Skal da se her nå, skal vi se om vi får opp mappa her også. Da ser vi også at vi har tre her nå, sånn som Musa, inn mot A. To ned midt her. Ser da resten av laget, det kan også være en bait. Skar inn her med stol også. Det skal jo sies at det, treffer du headshot, så er det vel insta over, men det er ikke bare bare det heller. Pusher inn fint på siden. Ser da at defenderne driver, har en fin rotasjon inn mot A her nå. Prøver å holde, Jing får ned første. Får ned rev her nå. Da er det 4-5. Kleksi holder rundt hjørnet, Angry i hvert fall får ned igjen tilbake også. Da ser du noen brawler inn på siden her nå. Fint her inne også. Da er det 3 mot holdet. Faktisk driver alle 5 spillerne, mens Lee sitter igjen med 2. Skal vi se hva de velger å gjøre her nå. Er ikke bare kommer akkurat rundt hjørnet. Jeg velger å rotere over her også. Det kan jo være at det ser jo også ut som at Driv er på dem her nå. Det ser også resten av Driv-laget prøver å rotere over samtidig. Uno får et stort headshot her nå. Det er ikke lett for alle andre å da med en pistol. Og der ser vi at Driv drar inn. En og et poeng. Prøvde fint å rotere over til B der, men det så ut som Driv var på den også. Ja, og så tror jeg også Lier spilte en såkalt eko-runde denne runden. Ved at ingen på laget kjøpte en full loadout, sånn at de kunne gjøre det neste runde. Og da tjene inn litt mer penger, uten å kjøpe noe. Og ja, så da er de fullstacka nå da, inn i neste runde. Se her. I hvert fall også, de holder fine vinkler her også. Det er vel, jeg kan jo tenke meg at de får sine favorittvinkler etter hvert, når de trener på dette. Ja, man får vel sin egen strategi, eller hvordan man liker å spille, eller en spillestil. Og utenfra det er jo hvor du liker å holde og sånne ting også. Se her nå, da ser jeg at du pusher ned mid. Det er vanskelig å si hvor du kommer. Jing prøver å rotere rundt. Vi ser også Sissy K er på veien over også. Prøver å få en, det er en hurtig rotasjon her nå inn. Inn på siden, og der Rev får den første her nå. Mens de går rundt hjørnet, Uno prøver å holde tilbake. Det går faktisk 2-1 her nå, mens de går inn mot punktet. Får inn B her nå, Alejandro planter bomba, mens Driv prøver å komme inn. Sissy får inn en tilbake her nå, da er det 3-3 og på punktet. Sissy får det 2 stykker, det er kjempe, men Alejandro får ned en tilbake. Jing drar inn og får en initiate her, Alejandro får ned en tilbake, det er 2-1 inn mot punktet her. Jing får en siste her, da er det 1-1 mens de pusher inn, 1-2. Jing får inn og Jing er i form i dag. En close battle her, Jing drar den inn mot slutten og får da nummen. Jeg så også at det er en liten cheeky ting der, de ga over defusen til Rocket. Ja, så hver eneste gang du defuser, hvis du tar, det er jo 2 ticks på defusen. Hvis du rører defusen og prøver, så får du en ultimate charge. Og en ultimate er ganske sterkt i spillet. Du får dem ikke veldig ofte, så å la så mange som mulig på laget gjøre det er en veldig praktisk ting. Ja, så det er litt sånn strategi der, for litt bedre økonomi da, ultimate økonomi der. Ja. Kult, skal vi da se her da, da er vi oppe i gang. Det er 4-2, Driv ligger i ledelsen her nå som defenders på det grønne. Ganske jevnt her også, skal vi da se om nå er de da lada inn her. Vi ser her at de holder inne på siden. Vi har igjen på mappa her nå, har vi da 2 på B og 3 på A. Se hva da, hva de velger å gjøre. Selkar inn her nå. Og som de skulle være inn mot A, men da velger en liten twist. Rocket her holder, så her ser vi det patience game vi snakket om tidligere. Mye av det i Valorant er å prøve å holde disse hjernene og faktisk holde seg klar på triggerfinger samtidig. Kan ikke bare stå og se, kommer de plutselig rundt hjørnet så må de være klar. Men det er et fint push inn her nå. De kommer rett inn, planter bomba med en gang, og det var ingen fra Driv der. Jo, det er faktisk en, Uno er tilbake rundt hjørnet. Den bruker det her nå, du ser han healer seg selv nederst til venstre, var ganske lav, får opp litt HP igjen nå, de har ikke fått plantet bomba helt enda. Axel Kak starter nå å plante ned bomba, mens Driv pusher inn. Ser også de veggene her som gjør det vanskelig for resten å se igjen, skal vi se. Se, det er nærmere, der kommer de inn rundt hjørnet, men Rev er faktisk flashet, så han ser ikke noe. Angry i hvert fall går inn, og så får det 2-3 stykker. Axel Kak får også en tilbake. Da er det 4 stykker her, ser vi, 3-1. Axel Kak holder seg levende da.
gjør det han kan mens bomba tikker ned. Nå det faktisk dette han må prøve å holde. Jin vet hvor han og de prøver å holde den rundt hjørnet. Han starter å defuse. Akselkar må prøve å holde inn. Den begynner å nærme seg nå på slutten av defusen. Det nok til å holde? Da det faktisk Driv som drar inn. Det close der. Ja. Closer allier med et kjempeangrep igjen av Driv som kom inn fint. Det slik at de også får litt credit om de får planta bomba? Ja, så hver en sekund du planter bomben så får du litt mer credits enn om du ikke gjør det. Så å få plantet bomben er også veldig fint. Vi ser, ser vi også her. It feels like you've won already. 5-2 her inn. Det i form her også. Nå begynner jo da å drive og få litt god economy her. Klarer å holde seg. Sissi her spiller vel en ny karakter. Ja, jeg ser Rev inn her nå, vet at den der. Begynner å bli ganske lav, kommer inn, flasher inn på siden. Her er faktisk en ganske god brawl, men Rev får faktisk det første her nå. Det betyr at da ser vi da Driv roterer over, da vet jeg at de inne på A-punktet. De holder seg oppe, planter ned bomba her nå. Da det 45 sekunder inn igjen. Angry Offal får med en tilbake, får ned Akselkar. Ser vi øverst her at det to stykker, Jing får også ned en her nå. Se som Driv i form her nå, men han vet at den rundt hjørnet kan falle. Rev får faktisk en tilbake, og Angry Waffle igjen her nå, mens det en med en. Åh, spotter nå, får faktisk en kjempevikk tilbake her nå. Stor jobb av Angry Waffle. Ja, det veldig bra spillet her. Se det, og da beite den defusen, og da opp, og forvente at den kommer inn til høyre og får ned. Det kjempespilt. Vi må også da se her. Og da begynner Driv å ta litt i ledelsen her, 6-2. La oss se. Da kan vi jo se litt her også på karakterene. Kan vi ikke gå inn på neste her, da? Kan vi for eksempel gå inn på... Hvilke karakterer vi har her, da? Det er Jett. Jett er en engage-karakter, eller en flanker-type. Ja. Som da har en smoke, som ikke varer lenge, men liksom er for at hun skal kunne bevege seg. I et område som også passer bra med de andre abilities av henne, som er en ability som får henne til å gå opp i lufta, en som hun får henne til å dashe fremover. Så du kan egentlig dashe fremover, eller legge ut en sånn stor smoke, forstår det riktig? Ja, så ja, hun har god mobility, og hun kan... Det, men da det masse kniver her også, hva er det som skjer på skjermen her, og så har vi dashen? Ja, det er utnemmes da, som er kniver som gjør en god del damage hvis du treffer dem. Skal vi se, men få med knivene her nå, det er ikke så lett å treffe Angry, i hvert fall får en tilbake igjen. Er det 3-2 rundt hjørnet her, skal vi se om de klarer å holde punktet her nå. Angry i hvert fall holder fint i choke der nå, sprayer inn for å prøve å holde dem tilbake. Skal vi se da, Levi holder her også, jeg begynner å bli ganske lav. Hva de velger å gjøre. Kommer nå på fin flank. Der ser vi Rocket der tilbake, og Rev får faktisk inn nå, der er vi 2-2. Mens du roterer her fint over. Samtidig som Liet roterer over mot A, så ser vi også Driv her på vei. Begge to rusher nå over. Prøver da å få ned spiken. Samtidig som det skjer, så ser vi at Rev holder et fint hjørne her nå. Blir faktisk plukket, men han har jo den ultimate, så han klarer å overleve, om jeg forstår det riktig. Ja. Så da det faktisk 2-2, og det viktig her nå for begge lagene. Så man planter en, skal se. Åh, du ser han går akkurat rundt hjørnet i det, og Angry Waffle går rundt. Det så små marginer det handler om. Vi går inn mot punktet også. Det jo slik at de har fin view her nå på bombsiten. Vi må i hvert fall prøve å se seg rundt på punktet. Se om de klarer å spotte hvor de er. Tiden begynner å gå ned. Det betyr at de må faktisk inn mot punktet. Åh, Lev holder en fin sikte der nå på punktet. Går Lev og reload. Det smoken går over. Lev får en tilbake. Og der tar Lier av et poeng. Ja, det gjør de. Ah, kult strategisk spilt der også. Jeg så at de satte opp smoken på punktet, og så sikta Lev ned der bomba var, og i det den ble diffuset, så skjøyte den blind gjennom smoken. Ja, det lager jo en liten lyd når du prøver å diffuse bomben. Og da hvis du kan også sette ut pings, og hvis du pinger akkurat på bomben, og da sikter på det, så kan du høre når noen går dit, og mest sannsynlig treffe dem hvis du skyter blindt gjennom. Så da var det egentlig vanskelig for dem, og da så vi at han snudde seg opp, men da var det to stykker opp i choken her også. Det gjør det vel ganske vanskelig. Så bra jobba her. Da ser vi da, Lier fikk igjen et poeng her, og litt ekstra credits i tillegg. Mens vi ser her nå, vi har jo da første karakteren her inn med sniperen her nå. Det er vel one shot, one kill, men det er ikke bare å treffe heller, og bomler så sitter du ganske i det. Det er riktig det. Vi ser her nå,
pusher inn fint her nå. Lex får et tidlig her nå. Inn mot punktet. A-siten ser vi at det driver igjen. Roterer ganske hurtig over. De står så nærme, men de ser hva det kan... På hver siden av smoken her nå. Sissy får et tilbake. Rev får et. Lex er oppe i himmelen her. Hva er det som skjer her? Det er en ability der du kan smoke et visst område på banen. Og så kan du også... det der er ulten hennes, der du setter opp en vegg som deler halve banen med en typ smoke. Men det er liksom en vegg du kan gå gjennom og skyte gjennom. Såpass, ja. For da, så nå er det da en vegg gjennom hele banen. Det er to stykker. Angry i hvert fall fikk ned en. Da er det en igjen på lir her. Lev står igjen og prøver å få igjen. Og det er veldig, veldig nærme. Men Driv tar igjen et poeng. Tørte ikke helt å dobbeltappe bomben der nå. Begynte å nærme seg. Og så har du vel ganske god økonomi. Ja. Det er jo også hvis du har ult, er det ikke noen penger å la flere gjøre det heller. Brukte jo litt her, da kan vi også kanskje gå igjen til neste her. Karakteren vi ser på her, da? Det er Chamber, hvis jeg ikke tar helt feil. For det som er veldig hurtig også, da ser dere helt nederst på skjermen, står det C, Q, E og A. Der har vi de abilityene. Ja, det er jo abilities, og så på knapp X er jo da ultimaten, da. Han gjorde jo et eller annet her, han satte den C-en som vi så. Ja, det er jo en typ drone som sjekker om liksom, hvis noen går forbi den, så lager den liksom en lyd. Ja. Og du finner jo hvor motstanderen er. Han har sånn teleport. Det var bra jobba der, og det var faktisk gå. Han stod og campet det hjørnet, men jeg fikk faktisk inn. Nei, ser vi en gang, han får så med fin angle her nå på den. Og velger å gå tilbake akkurat til det de går ut. Det er så nærme. Ja. Det er jo litt ekstra for oss som også ser på skjermen og ser igjennom. Det er jo ikke helt det samme når det ikke. Det er en annen vinkel her nå. Så ser de pushe fint her nå og roterer rundt som et lag. Det er kult å se dem så koordinerte her. Se dem går som en unit her lier. Ja, det er jo viktig med lagspill her. Og det er vel litt mer sånn at på attack så går man litt mer som en unit, mens da driver på defense må jo egentlig spre seg ut og prøve å holde et par vinkler. Slik at de fort spotter hvor laget kommer. Ja. Her ser vi da at de holder nå litt spredt, mens da lier kommer med et fint push her inn nå. Ser dem drar inn. Oi, fikk en tilbake. Flexi her ut i hjørnet, og der nærme Uno får to stykker ned inn på hjørnet. Er i form her nå. Skal se, Angry Waffle inn mot hjørnet, og så bruker ultimaten tilbake. Prøver å holde en fin vinkel. Ser også som det er heal opp her nå, så Angry får tilbake. Axel får en tilbake, inn igjen. Men da se om det kommer seg rundt hjørnet her. Axel her nå som er pistolen. Det er ikke lett det der, altså. Det er vanskelig, det er en fair duell når det kommer en sniper mot pistol. Og der går faktisk det, men Lev får en tilbake her nå. Ganske viktig, Lev får ned to stykker. Tre stykker! Men de tappte runden. Ja, så da var det faktisk. Det gikk fortsatt rundt i Driv, men det skal jo sies at det hjelper jo fortsatt. Da må jo Driv dra inn, så det var veldig, veldig... Begynner du å komme i form her nå? Ja, det er veldig viktig hvis du dreper noen. Så mister jo motstanderen også våpene sine, og da må de kjøpe nye våpen igjen. Så ved å drepe dem, så er jo det positivt for din egen økonomi, fordi du får mer penger. Og motstanderen må bruke penger for å kjøpe nye våpen. Da ser vi, da skal vi gå inn til, som du så, last round before swap. Siste runde på defense, og takk her nå. Se hva de velger å gjøre. Vi ser jo her, de kjører en 2-3, eller 2-1-2, som jeg kaller det. Det er jo da to på venstre, en i mid, og en på venstre. Men nå spotta jo Driv dem. Så da ser vi at det roterer fint over her nå til A. Prøv å komme inn her nå. Så hva de gjør, det bruker en del av abilities, mens de pusher inn. De har en på høyre, to på venstre her nå. Får en tilbake. Det er fortsatt ganske jevnt her, mens de holder punktet. Rev får ned en viktig her i starten. Se om smoken kommer. Det er vanskelig å se. Det er mye som foregår på punktet her. Kommer rundt hjørnet Akselkar med knifen mens de trekker tilbake. Bomba er jo planta, så tiden går. Driv prøver da å pushe inn fra siden. Og de andre får et viktig pick tilbake her. Da er det 5-3. Da ser jeg Prowler bruker komme fra siden her nå. Angry i hvert fall kommer med et viktig tilbake her. Mens bomba begynner å tikke. Her, now or never. Angry i hvert fall kommer fint ut i hjørnet. Du ser jo det, Axel får faktisk han tilbake. Da er det to stykker igjen. Han holder seg rundt hjørnet her nå. Det er ganske jevne. Uno får en tilbake. Men da er faktisk bomba. Går da av. Ja. Se, og der går ny runde til Lier. Og da er det 8-4 inn i swappen. Ja, det er det.
hoppe inn på neste her også. Vi har jo da Rev her. Ser vi spiller også en karakter? Rev spiller karakteren Phoenix. Phoenix er en person som har en... ja, han kan ofte... Du kan gå inn med personen, da. Initiator. Han har en vegg av flammer han kan sette opp. Han har en flash, og han har en... liksom en flammegreie han kaster på bakken, en molotov typ. Også med abilities av sine så kan han heale seg selv, som også et ganske fint triks. Ulten hans er at han bare går ut av seg selv på en måte, og hvis han blir drept i den formen som varer i 8 sekunder, så bare kommer han tilbake til der han var tidligere. Skal vi se da, da er det inn her nå, det er det første pistol round på begge sider her nå. Vi ser Drive pusher inn, da er det jo Drive som er på det røde og Lier igjen på de grønne på defense. Vi pusher inn mot B her, mens vi ser da Lier roterer over. Under en del high grounds. Rev står og bokser her på siden, der en for en, det er fire stykker igjen på hvert lag. Vi ser om de velger å rotere ut mens Lier holder. Det her er kul. Jeg må jo si at koordinasjonen på disse lagene er ganske bra. Du ser at de går ganske samlet og trekker tilbake ganske samlet også. Ja, ganske godt nivå. Da ser vi igjen at Lier sprer seg ut litt. De holder jo da en i midt, som vi kaller det, og en mot A. Mens Driv har en fin rotasjon. Se om de klarer å holde her nå. I det pushet kommer inn. Det er en pistol run. Det er en fin måte å få start på runden. Den som tar den her, da får du litt ekstra cash. Akselfjall får det 2 stykker, 3 stykker. Skal vi se. Her er det nå. Rev får det igjen tilbake. Uno er den siste som står igjen inne på hjørnet her nå. Det er veldig, veldig nærme. 46 HP. Står og bokser. Og der er Lira med en et poeng. Det er viktig å vinne de første rundene i runden. Hvis du vinner første runden, er det ofte at du vinner andre runden også, fordi du har en mye mer bedre økonomi, og du har råd til å kjøpe våpen andre runden i forhold til motstanderlaget som ikke får råd til å kjøpe noe. Altså nå kommer jo det, da blir det litt sånn at de kommer med maskingevær mot pistoler. Ja, det er ofte det som skjer da. Det gjør jo da at da ligger jo livet med en liten advantage her, men det skal også sies at da har jo også da de andre attitudene at de kunne tape, så det går vel full bananas. Ja. Da ser vi hva de velger å gjøre. Vi skal holde her fint, skal vi se. Kommer rundt hjørnet. Der her. På midten her nå, ser at de andre. Aksel får ned en til. Aksel har begynt å bli varm nå. Se hvis det går gjennom her. Rundt hjørnet, der står den! Står Angry Waffle og venter. Her 4 mot 4 mens det går rundt. Aksel holder... Det også, det er jo egentlig de andre som har pushet inn. Det er fortsatt 1 minutt igjen. Ser om de holder fine vinkler. At de prøver å rotere litt rundt. Lier også ser litt rundt i backline. Vi ser jo at vi holder noen helt bakst her også, så kan da rotere fint ned. Lier en fin rotering mot A her nå. Har vi Flexi. Så har vi en også på Lev på B. Du ser Drive roterer, men det er et kjempehit da, Lev som får en. Men Cyphers får også et tilbake her nå. Vi ser, det betyr også at våpenet går over til de. Da ser vi at det er en rotasjon tilbake. Alejandro rundt hjørnet, får det en. Drar rundt hjørnet. Åh, har ikke våpen oppe i det han kommer rundt. Prøver å pushe her nå, det er 2 stykker. Bruker healingen, mens Aksel kommer inn i backland. Rocket får det en. Åh, Aksel får det en tilbake igjen her nå. Bomba begynner å tikke, må få pushe inn nå snart. Se, åh, da spotter han Uno nå. Få faktisk ned Uno. Ja, kjempeangrep. Da ser vi da at enda et poeng begynner å gå. Går da til Lier. Skal da si at da ser vi at stillingen er 8-6. Det ser ut som Lier har fått litt fått en god start her, men da er vi da inne på tredje runde, og da er jo faktisk Driv også tilbake for å kjøpe litt våpen. Ja, da blir det jo litt jevnere. Ja. Begge lag har råd til våpen og kan gjøre det de vil egentlig. Vi skal også se her nå. Du ser jo litt karakterene de velger også, hvordan men de fungerer med de forskjellige mapsa. Se også hvordan de velger å gå. Da åpnes veggen og ny runde er i gang. Jing her nå nede. Min prøver å spotte. Du vet jo aldri om de har stelt seg virkelig aggressivt rundt alle disse småhjørnene. Og det er jo ikke mye om å gjøre heller. Nå står den rundt hjørnet. Da Biltek kommer ut her. Så står og avventer. Spiller veldig patient.
se. Ingen her også begynner å pushe inn mid, men der står faktisk Lee klare. De holder hver sin vinkel her nå. Så de får faktisk helt tilbake. Rev får dobbelt her til inn igjen i de. Lev holder en fin vinkel inn på hjørnet. Tar et blindshot igjennom. Satser på at det går igjennom. Bommer akkurat hvis han holder. Plukker opp et energigen hvis det går inn. Flexi får inn to stykker, tre stykker. Og der er enda en runde til Lee. Da begynner det å ta seg inn her nå. 8-7. Ja. Så da se hva de velger, om de velger å kjøpe våpen, eller om de går for en sånn eco-round. Så det føles jo litt ut her som at defensen, den grønne, har liksom vært... Ja, begge lag virker jo til å like seg bedre på defense utifra det vi har sett så langt. Hold destroyed står det her nå. Da skal vi se hva de velger å gjøre. Vi kjører igjen en 2-1-2. Striv har da en liten split mens de pusher inn her. Og Axel inn. Det er Rocket inn først her nå. Å komme seg inn. Det er veldig å ikke være bait heller. Står litt rundt hjørnet, så er det hvem som klarer å holde den vinkelen lengst. Kan være sånn at om du holder lenge nok, så kan det at de andre prøver å rotere til en annen side. Skal vi se, kommer rundt hjørnet her nå. Da blir Lev lav, det er et kjempehit. Det betyr at vi trekker litt tilbake her. Stort Flexi prøver å holde på hjørnet. Så vi kaster en del next, det ser ut som Driv vet hvor den er. Cyphers får inn et viktig her nå, i det den pusher inn på punktet. Holde hjørnet inn i flammene her. Du ser da at resten av Lier roterer nå over fra toppen her, så det blir nå snart en brawl. Cyphers får enda et. Her i form her nå, alle de andre gjør det han kan. Flexi får det tilbake. Og Rocket planter. 5 sekunder nå for Lier. Rocket går ut hjørnet her nå. Angry Waffle får en. Lex får en tilbake. Du ser nå, prøver å treffe det her akkurat ikke. Flexi går rundt hjørnet, det er kjempe her nå. Angry Waffle får 3 stykker. Det var nok deilig å få et poeng til Driv her nå. De følte nok på det. Ja, når det blir et par games uten. Eller et par runder. Ja, det er jo deilig å få et win etter man har tapt et par runder for alt. Skal vi se. Og da er jo da begge lag fullstacka. Sitter vi ganske jevnt til her også. Kan vi gå gjennom en hurtig karakter til her. Her har vi Axel Carr. Jeg tror navnet på den karakteren er Fade. Hun har en utility som markerer motstandere for deg. Mm. Den hun kastet ut akkurat. E-abilityen. Hun har en Q som da puller folk nærmere den når du får kastet noe hvis du treffer noen. Mm. Så den blir liksom pullet mot en midtent eller liksom, ja. Og så er C-en en ability der du kaster ut et monster. Som da, hvis det treffer en person, så blir den personen klarer å se mindre og... Kan bli blindet. Ja. Skal se om jeg får pushe den her. De står her og holder rundt hjørnet. Axel går inn litt grann. Prøver. Cyphers får henne viktig her nå. Cyphers har begynt å bli i form her. Se om jeg pusher inn. Se om så her... Blås på midten. Rev får en tilbake. Da er det 4-4. Hvis de holder rundt hjørnet. Så brukes de mens du pusher inn mot B. Lier ikke hadde noen spillere der, så må de prøve å komme igjen. Alle de andre kommer rundt hjørnet. Der er Cyphers klar. Klarer å holde her. Rev kommer inn fra siden. Ser de prøver å holde vinkerne. Brukes det et par ultimates her nå. Rocket går forbi. Cyphers får en. Rev får en tilbake. Lev får også en tilbake, faktisk. Da begynner det å bli ganske jevnt. Det er 3-2. Cyphers er i form, men Lev begynner å bli ordentlig varm her. Da er det 1 igjen på punktet. Bomba begynner å tikke. Da er det opp til Angry Waffle om Driv skal kunne holde punktet. Du ser nå at det begynner å tikke hurtig. Lee må kjappe seg inn om de skal ha muligheten her. Angry Waffle spiller jo da gjerne litt patient for å prøve å holde. Ser han starter her da. Han hørte lyden. Han pusher nå frem. Skal se om Lee klarer å holde. Prøver nå å bli pushet tilbake. Angry Waffle går inn. Men kommer seg faktisk ut. Og da skal vi se om de faktisk rekker å komme inn. Prøver å defuse her. Og det er veldig, veldig nærme. Men der går faktisk Lee av med poenget. Ja, de hadde bare 60... millisekunder igjen til å ta bomben. Det blir ikke jevnere enn det, altså. De ventet til siste sekund. Ja, siste liten, ja. Da er det
neste 8-9. Div har vi da røde her på attacking og Lier de grønne på defense. Men ser her også ut som Lier har litt grann mer credits med en loadout. Det har vel ikke så mye å si akkurat nå, tenker jeg. Jeg skal se hva de velger å gjøre. Her. Se her nå, en med pusher inn. Axel Kar inn på hjørnet her nå. Kommer rundt, skal se om han er klar, han står og ser. Får en del damage i, men Jing tar faktisk den tilbake. Kommer her nå, Flexi står det fint og holder. Rev er i form, han får en. Jing får en tilbake, det brawles fint mot punktet. Og Flexi prøver å komme inn her nå og se Rocket plante bomba. Tikkeren begynner å gå. Går ut hjørnet, han ser der Flexi dasher tilbake. Vet at det er flere der. Lev får en viktig her rundt hjørnet. Det Flexi pusher inn, får en. Skal vi se, da er det 8 Lev her nå. Han brukte faktisk stabiliteten i det Rocket får en tilbake. Og der tar Rev et poeng til. Her er et jevnt game. Det er gøy å se. Ja, det er veldig jevnt, egentlig. Begynner nå på 10-8, og da har vi... Se hva de velger å gjøre. Man vil jo, kan man ikke si også at du velger vel litt forskjellige karakterer på defense i forhold til offense? Ja, det er vel litt forskjell der. Nå er vi tilbake igjen. Nå så vi den der ultimaten, var det det? Nei, det er en smoke, så hun kan sette opp smokes på ulike steder av mappet. Skal vi se. Oi, Axel får faktisk et viktig her nå. 4-5. Lex pusher inn, og det er 2 stykker rev for oss med en tilbake. Det er 3 igjen for Driv. Vi sitter med 5. Driv prøver å pushe inn på A her nå. Axel holder. Andre rundt hjørnet. Axel holder fint. Fin headshot her tilbake igjen. Jeg vet at den kom på hjørnet der. Vi er også da inn og prøver å holde. Det er et patience game som vi står. Står fint der, og ikke piker. Står egentlig og venter. Ser nå at Sissy blir healet opp. Står patience begge sidene. Jeg kjenner jo selv at jeg hadde nok ville sett og pika en gang der, og sikkert vært ferdig. Patience her, 40 sekunder, de har fortsatt god tid å komme inn, men der ser du at en del av abilities blir ripped. Det blir Nades her inn, som pusher Lev tilbake. Han får ikke pusha inn i det. Driv gjør en kjempejobb, men pusher inn, men Lev får en tilbake. Sissy får enda en inn igjen, så da er det 3-2. Det er ganske jevnt. Det er kjempesiktet. Lev står klar rundt hjørnet. Uno pusher inn, og det er veldig, veldig nærme. Uno får en tilbake. Da er det 2-1. Det pushes sist. Alle de andre har ikke et veldig long range weapon. Må prøve å baite Uno. Uno ser han akkurat der, men Rev kommer fint på høyre svingen. Og da er det 9-10. Utrolig jevnt. Jeg gjorde en veldig fin ting. Det er veldig vanskelig for Uno å stå igjen på punktet her, og så kommer da Lier inn fra hver sin vinkel. Ja, de gjør sånn at den ikke... Man må sikte 2 steder på en gang, som er umulig. Og da er det veldig vanskelig å forsvare seg selv. La oss se. Og det handler jo litt om god kommunikasjon, gjør det ikke det, altså? Ja, der, nå var han 1-2, og når de er 2 stykker, så er det jo beste mulig nesten å gjøre den en sånn variasjon. Skal vi se, da går vi inn her nå. Neste runde, det her er jo da runde nummer 20. Det er 10-9. Det er utrolig jevnt. Du ser flashen her nå. Rev kommer inn i det han blir flashet, så det er faktisk det nede. Vi starter med en liten ledelse, men Rocket får en tilbake. Da er det 4-4. Rocket får enda en. De andre kommer inn her, så jeg bruker healingen. Jing her oppe i hjørnet. Pushes ned midt her. Du velger å gjøre her nå. Kom seg rundt hjørnet, altså. Det er jevnt her. Det er 3-3 for begge lagene. De har fått 2 hver. De andre er rundt hjørnet. Skal vi da se. Det er det første her nå. Rundt. Det han prøver. Går opp her. Opp mot punktet. De holder. Jing får faktisk den tilbake her nå. Det er stort! De får 2 stykker. Rev er i form her nå. Kom seg akkurat ikke ut. Sissy fikk faktisk det tilbake. Der snakker vi 2-1. Men Sprawl kommer her inn.
Det skal jo faktisk sies det at de må faktisk plante her nå. Sissi står faktisk med bomba, så han må komme seg på punktet også. Ha 30 sekunder. Se faktisk rundt hjørnet mens Flexi står på høyre siden. Han hørte den gjennom veggen der, så da tenkte Flexi bare å stå og vente på at noen kom gjennom døra. Ja, og så må han velge høyre eller venstre, den går gjennom døra. 50-50. Og forrige gang så sto han faktisk oppe på toppen der, gjorde han ikke det? Da var det fra motsatt vei, tror jeg. Da var det Driv som sto opp og ventet, og ikke Lier som ventet. Men ja, det var en lik situasjon tidligere. Vi ser, men da er det ganske jevnt her. Da er vi inne i 10-10, altså. Begge lagene. Nå skal vi se her, at det er... Driv kommer inn i en hard runde her nå i 10-10. De er i ekorunden, men det betyr også at de har fullt mulighet her. Skal vi se. Det begynner å bli ganske jevnt her nå. Det er ved første til, var det 13, om jeg var helt riktig? Ja. Skal vi se hva de får til. Det er første brawl her. Du holder hjørnet. Åh, reloader idé. Han kommer rundt hjørnet, men jeg blir faktisk ikke treffig. Aksel kommer tilbake igjen. Sissi holder den lille vinkelen for å stå. Se om han popper rundt hjørnet. Begge står og sikter. Og han hører en bak seg redd for Flexi for oss igjen. Det er Sissi snur seg. Sissi blir faktisk omringet av Lier der. Da er det kun Jing igjen og blir nok hardt her nå. Hvis det Lier går av med enda et poeng. Det er veldig, veldig jevnt her nå, og det var den ekorunden til Driv. Det betyr nå at nå har de fått opp våpenet. Det er nå det gjelder. Se hva de velger å gjøre. Se her. Vi følger her nå. Vi ser jo her Angry Waffle. Se litt her at det har vært veldig jevnt. Jeg har også vært i form her. Velger å gjøre. Se, de gir et spredt her. De holder to mid. Men det er en viktig. Sissi får et stort her nå inn på B-siten. Kommer da fint rundt hjørnet. De må rotere over, men det har Driv litt overtak. Det har litt flere. Sissi kommer rundt her. Prøver å holde her. Prøver fint. Bruker nå flashen rundt hjørnet som vi ser. Følger ikke opp. Derimot, Sissi får en tilbake. Får Flexi 08. Rev går da tilbake. Ser også ut som Driv gjør. Ser som de er ganske like her. Ja. Begge lag roterer rundt. Ser vi også at det er 3-5. Driv ligger fortsatt nå litt i ledelsen. I forhold til Lantdal. Det er en hurtig situasjon rundt hjørnet her. Axel står jo klar, men vi får se. Ikke lett når det kommer inn veldig mange. Han bruker den abilityen rundt. Jeg bruker han for å sette. Det ser ut som han bruker en god del abilities og ultimates her nå. For å få spottet dem. De står nå på punkt og fighter. Vi kommer inn. Vi har ventet litt. Da er det 30 sekunder igjen før du må pushe inn. Se. Kommer det også en fin her. Nå er det flanke fint for to stykker ned. En fin da blir nesten Driv. Sissi får faktisk den tilbake der. Der går rundt hjørnet. Sissi får en to stykker. Vi går også inn. Den piker rundt hjørnet. Skal vi se. Det er jevnt nå. 2-3. 10 sekunder igjen. De må faktisk inn på punktet her nå. Mens Lev holder på siden. Gjør en god jobb i det han holder. Og det betyr at det da må faktisk Drive inn. Den står inn på hjørnet og får faktisk det. Og da er det faktisk Lier leder nå 12-10. Da er vi inne på matchpunkt. Jeg tar de grønne der, Lier det poenget her, så er det faktisk de som går videre til finalen. Det betyr også at Driv må dra inn denne runden her om de skal ha noen sjaks. Ja. Da regner jeg også med at de bruker alt de har av credits og lignende, og pumper løst med abilities for å få det siste poenget her. Det ville i hvert fall jeg gjort. Focus now. Eyes off me. Se her nå. Da er vi i gang. Inn i matchpoint. Se, det har to inne på B her. Alle andre holder fint på hjørnet. Som de har valgt å gå mot punktet. Jeg tenker begge lagene kjenner litt på det nå. Det er noe det gjelder. De har en flank bak her nå som er på god vei inn. Mens Driv roterer inn mot punktet. Jing bruker nå da. Biltia Seifi får første her nå. 5-4. Driv tar en liten ledelse mens de pusher inn. Da er det 4-4 mot punktet. Lev står i på hjørnet. Lev får et stort pick her nå. Får faktisk 3 stykker. Nede, og det betyr at det er Driv inne på 2. Nå får inn en tilbake her nå. Det er bare Uno igjen, og der går faktisk Lier av med seieren.
var en veldig, veldig jevn kamp. Da ser vi det GG's i chatten her også. Veldig, veldig bra spilt av begge lagene, og da ser det ut som Lier går videre til finalen. Det gjør de. Nei, for en runde. Det gøy å se at det var ganske jevnt her også, på de. Ja, det virket som begge to lagene synes forsvar var mye morsom, eller var bedre for dem enn angrep. For begge lagene tok jo ganske mange poeng på forsvar. Da, skal vi se, skal vi da hoppe over her. Ja, det var skikkelig spennende kamp. Kan, dere, kan alle spillerne komme fram da? Jeg vet ikke om kanskje Lier skal gjøre seg klar til finale med en gang. Er det? Ja. Ok, Lier blir sittende. Og så, hvis Driv kommer fram på podiet. Dere har lagt kjempeunderholdning for publikum. Det var veldig jevnt. Knepen seier til Lier. Veldig bra jobba, Driv. Dere kan hoppe opp og her. Her kan dere stå. Alle sammen. Veldig bra. Har det vært gøy? Ja. Gikk det etter planen, eller? Nei, ikke helt. Nei, det hender jo det er sånn at ikke det går etter planen. Hvis du rygger litt bort her, så er det plass til alle sammen. Trykk dere tett sammen. Du får plass. Du må... Nei, plass for dem. For da kan nemlig publikum se dere, og de kan ta bilder og... ja, du kan stå der. Ok, kjempebra. Men har det vært gøy å delta i dag? Ja. Er det første gang du er på Cup? Nei, to. Kult, kjempebra. Ok, dere skal få med dere en deltagerpremie. Alle får selvfølgelig medalje. Det er noen som har testet i dag at den er ekte. Så pass på tennene. Og så må dere gi applaus da. Dere får også med dere en plakat som dere kan henge på gutterommet. Ja, jeg tror vi tar en og en. Vær så god. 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 Jeg tror vi mangler en, Toril. Nei, det var akkurat. Og så er det et lite handlenett som dere kan putte mus og headset og tastatur i neste gang dere skal på trening. Og neste gang dere kommer tilbake til Lier, så slår dere dem, sant? Ja, det er bare hjem og øve. Vær så god. Vær så god. Og en siste skikkelig applaus for Driv. Herlig! Det står to herremenn ytterst i gangen på vei ut, som synes de har veldig lite å gjøre og lurer på om ikke dere er sultne. For de står der og steiker burgere. Og i kiosken så har vi også annen mat enn bare kake. Så det er bare å komme og få i dere litt middag.
trenger bare en inn. Ok, jeg står her med Kristoffer. Det treneren til Nordstrand idrettsforening. Kristoffer, har du trent de her lenge, eller? Ja, et år, cirka. Hvor ofte trener dere? Vi trener en gang I uka, og så har vi nå prøvd å trene litt mer de siste dagene for å forberede oss for denne turneringen. Hvordan det mye sånn strategier og taktikker og sånn man bestemmer seg før kampen starter, eller det liksom, skjer det underveis? Nei, det begge deler. Så posisjonering og litt sånn kanskje greit å ha en liten plan på. Også når man på attacker-siden så det greit å kunne være litt fleksibel og prøve å lese de andre motstanderne litt. Og, ja. Så. Ja, bra. Dere har jo en plan om å ta pokalen hjem til Nordstrand, skjønner jeg. Hvordan skal dere få til det? Nei, vi må vel vinne da. Vinne strategien. Lykke til, Kristoffer, for å supporte gutta dine så godt som mulig. Jo, takk for det. Og mens jeg inne med dere, så de som ikke har fått med seg det, så det burgerkiosk ved inngangen nå. Nyåpnet burgerkiosk for de som trenger litt mat I magen. All right. Da vi inne igjen, og nå det da Valorant-finale. Vi har da første laget som da kom seg videre. Det var da Nordstrand. Og lag nummer to som også kom seg da videre mot Driv, det var da Lier IL Bjørnar. Da ser vi også her inne på at de har da neste map som Bind. Og vi har da på den grønne siden på Defenders har vi da Lier. Og på Attackers så har vi da Nordstrand. Skal vi se om de også kommer til å dra inn noen ekstra strategier og lignende. Kan ikke du nevne litt om disse karakterene nå? Har vi vel gått gjennom et par, men... Vi har vel gått gjennom et par, men vi kan jo se på hvilken karakter siden. Vi ser at vi kan starte for eksempel med Luca her da. Det hun... Det en karakter som heter Reyna. Reyna en flanker-type, eller en dual-type, som har lyst til å duellere med andre karakterer. Så hun har en flash som soner av områder, sånn at hun kan skyte effektivt. Og så har hun to abilities som veldig involvet, at hvis hun får et kill, så kan hun enten liksom bli... Immortal, altså hun kan ikke skyte selv, men hun liksom går inn I en ghost-form. Ok. Eller så kan hun heale seg selv da, når hun dreper noen. Det som en sånn veldig aggressiv karakter da. Ja, og veldig pick-based. Hvis du dreper noen på motstandslaget, får du mye value. Unntatt det, så får du ikke særlig mye. Alright, da vi I gang med finalen. Skal vi da også se. Nå, hva vil du selv valge da, av å starte på defending eller på attack? Tror du det har noe å si, eller det... Som vi har sett tidligere, pleier jo defending å være ganske bra. Men jeg tror det å starte på attack også kan være positivt for laget ditt. Så selv vil jeg valgte attack.
Skal vi da se. Da gleder jeg meg litt også til å se hvordan den kampen her blir. De andre kampene var jo også ganske jevne, vil jeg si. Så det blir spennende å se her nå hvordan det drar seg inn i finalen. Ser vi også at det er Lier som starter på defense. Vi kan også få opp mappet her. Igjen som nevnt tidligere så har vi da B-site her på venstre, den som står B. Vi har da A-site her. Og så har de ikke så mye middel, se her, på det mappet her. Nei, det er ikke så mye, men det er veldig mange rotasjoner. Som du ser her så er det jo en sånn grønn linje som går rundt mappet. Det er teleporters. Det finnes to av dem på mappet som kan transportere deg i ulike steder. Og da er vi i gang. Første runde her i finalen. Da se. Da er Lier på defense. Det ser ut som Nordstrand pusher inn ganske aggressivt. Aksel prøver å holde. Jovern får en ned. Luka får en ned i tillegg. Og Dihis Nurholz får en tredje. Det er en kjempestart her for Nordstrand. Semi Graal prøver å holde her nå. Se, bomba er planta. Åh, han får nesten her. Er ganske lav. Men de får pusha inn. Det fint på high ground her også. Og der ser han borte. Blir faktisk treffet på vei ned. Men regner nok med at det er inn på høyre siden. Og der blir han surrounda. Det er jo første poeng til Nordstrand. Da er vi inne i runde to her. Som den tidligere også. Da er det jo vesentlig vanskeligere nå akkurat den runde to for Lier. Ville ha vesentlig dårligere våpen. Ja. Da starter de med pistoler, mest sannsynlig denne runden. La oss se om vi kan komme oss opp her nå og få litt oversikt ovenifra. Da vil vi da se Nordstrand. Det virker som de velger å gå inn mot B her, mens da Lier har en defender på B, og da fullt pakke på A. Det er jo liksom vanskelig egentlig å vite også. Man må jo gamle litt. Iblant så tar man noen sånn 4-1. Da er det opp til Semi her nå. Skal vi se hva han kan få utgjort nå. Og han har noen kameraer der også, så han kan bruke det for å se når de kommer inn. Men du ser her at Nordstrand pusher ganske fint inn. Se om vi får Luka her inn. Pusher inn på punktet, og der er bomba planta. Det betyr at Lier må rotere over. Se om vi også, det er ikke lett her nå for dem å komme inn med pistolene. Komme seg inn på høyre, bruke smoken for å komme seg litt inn i backline her. Der står de nok og venter, så det blir nok hardt å komme seg rundt hjørnet. Der står faktisk Dr. Spix og venter. Den står også fint på punktet, og der ser det ut som de får et godt tak her nå. Snurros også får alle tilbake. Da er det kun Lexi igjen på toppene. Han holder seg ganske nærme, mens de har holdt bomba går ned. Og der tar Nordstrand en ny runde. Så Nordstrand starter ganske sterkt her. Jeg var jo også, da valgte også Lier å gå en 4-1, og det er veldig fint om du velger riktig. Men litt uheldig da, at det var på feil punkt. Det også virker det som at Nordstrand velger med en sånn bait her inne på høyre. Så ser vi da at de kanskje sender en karakter inn på høyre, og så tror alle at resten av laget kommer, men så kommer de egentlig på motsatt side. Ja. Skal vi da se vi her, hva er han prøver på? Hvor den fester han? Ser ikke sånn ut. Det er lite spotteren, ble blå. Da er runden i gang. Det er ganske her, Jovern inn. Det er ganske patient. Switch er litt rundt i backline her, både på A og B. Det er her Luka prøver å komme inn med vinkel. Så det er noen her inne på A-punktet. Ok, inn i en litt brawl her nå på 3-2-1, og Luka får faktisk. Og Rev, det er ganske viktig helt i starten. Få som med seg et enda bedre våpen. Det betyr også da ser vi at Lier roterer inn mot A, og samtidig da så gjør Nordstrand en kjempemove da, pusher seg inn mot B samtidig. Det var det vi snakket om i starten, den lille baiten på A, og kommer da resten av laget inn på B. Kjempespilt. Da de andre gjør en ganske god jobb, altså. Prøver å få holdt det litt tilbake her. Alene mot 4 er ikke lett det der. Vi får se om han klarer å holde her nå. Det er veldig, veldig nærme. Ser at denne kommer rundt, og blir får inn på høyre. Og der får faktisk den tilbake. Jeg synes Lier har litt mulighet her til å komme inn. Ser vi hvordan får inn to stykker. Aksel legger litt cover fire inn på punktet. Ser vi hvordan kommer rundt her nå. Kommer inn og kjempepikk her nå. Det er to stykker. Og det er bare en igjen. Skal vi se om de rekker å holde. Det er så og så nærme. To viktige der. Jovern får en tilbake. Lev for en. Der er det to mot en. Luka står oppe fint i vinduet. Lev står og ser inn der, men de må faktisk ta den bomba mens de står der og tikker. Så det er beiter der. Det betyr at da må Nordstrand komme opp og pikke vinduet.
Semi starter her nå. Der ser han kommer fra vinduet. Det jo follow-upen også fra Lev. Lev ser jo det, så han må jo faktisk opp dit. Det ikke bare bare heller mens den tiden går. Han må kjappe deg, ellers så det bare å starte. Må beite litt her nå. I det en pike vinduet, så må faktisk ta det. Ta han der. Reloader rundt hjørnet her nå, og du ser ingenting, vet du, så det nesten umulig. Åh, det vanskelig. Luka løper av gårde. Skal vi se om det faktisk går? Det kan hende at jeg faktisk får dratt inn her nå. Det veldig, veldig nærme. Men det gikk akkurat ikke. Det var en kjemperunde av begge lag. Veldig, ja. Veldig nærme. Skal vi se da. Får... da får de en liten overtak her nå i forhold til økonomien. Så de velger å gjøre også. De har holdt jo da en 3-2 i stad. Mens Nordstrand da prøver å pushe inn. Se som Nordstrand velger å gå midd her. Som den litt tidligere så kan du starte inn midd her, og så kan du da gå og velge å gå enten til høyre eller til venstre inn mot de to punktene. Det som regel også litt tightere, så litt mer risky. Skal vi se her nå. Pusher inn i midt. Og der blir Alejandro nede fra Luka med en gang. Samme går inn. Skal vi se. Åh, treffer igjen! Det veldig, veldig nærme. Får det til! Åh, det akkurat ikke! Luka får en tilbake i det den pusher inn. Det ble også tatt. Det var veldig vel. Silkar også med shotgunnen. Skal få den utgjort her nå da. Spike planted. Er ikke bare bare. Skal gjerne komme inn i close range. Se hvor nærme de er. Prøver å holde alle vinklene i det de kommer inn. Der ser jordverden også. Der er den spotta. Men samtidig så kommer det fra andre her også. Se om de rekker inn. Ikke lett veldig mer shotgun. Hva skal vi gjøre? Det er ikke bare bare. Der ser det ut som Nordstrand går an en runde til. Ja, det var jo ikke veldig lett å stå med shotgun i vinduet der. Nei, det er jo litt feillest der av Lier å gå shotgun i den runden. De trodde sikkert laget kom til å gå et annet punkt. Og hvis, når alle holdt der, så blir jo shotgunene veldig ineffektive når de ikke er på samme sted. Se om de da kanskje velger å endre litt. Drivkul. Nei, Nordstrand kjører en kul variant her nå. Her ser vi at det her har splittet seg på alle punktene og kommer inn. Og det gjør det veldig vanskelig for Lire å vite hvor bomba er. Hvis jeg er først her på lang her nå, så står His Noodle med en sniper. Piker du den, så er du ganske ferdig. Rev står der og jumper litt, og han kommer ut! Og da har de faktisk sett hverandre, da tror jeg ikke Rev kommer til å pike der igjen. Han er at han prøver seg. Nei, han prøver seg faktisk, men blir tatt av His Noodles. Kjempe, kjempe hit. La oss se her. Aksel Kahr kommer inn her. Luka får et viktig tilbake her nå. Og han hører dem, han hører dem. Så er det skitim, det blir mange. Treffer faktisk en. Er han klar for nummer to da? Gjør faktisk for to stykker inn her nå. Åh, han er ikke våpen oppe i det. Går rundt hjørnet der. Semigral holder da igjen på punkt. Semigral holder her, det begynner å tikke. Må få gjort noe med det nå snart. Hør å se engerne. Alejandro er i form, får et viktig pick tilbake. Skal vi se, men der tar faktisk Nordstrand en annen runde. Det var en litt kul variant av Nordstrand. De valgte å gå på alle punktene og pushe inn, og så trekke tilbake, og så inn mot punktet. Vi har ikke sett veldig mange angrep på A heller, egentlig. Jeg synes de fleste har vært på punkt B. Det er jo sikkert fordi Nordstrand synes B-punktet er enklere å angripe for dem. Og hvis det er enklere og de får bedre vinkler der, så er det jo bedre for dem å gå der. Skal vi se her nå. Da ser vi. I hjørnet her, og du ser at hun blir pushet. Nordstrand kjører noe av det lignende en gang til. De pusher på flere fronter. Da så de faktisk. Og Luka vet om rundt hjørnet og kommer da med en kjempepikk. Rev kommer seg tilbake. Bruker flashen, men er faktisk ganske tidlig ute. Bruker flashen på nytt igjen. De kommer rundt hjørnet. De venter nok på dem. Kaster tilbake. Marka kommer seg faktisk levende ut der. Får faktisk en burn på Dr. Spins her. Det betyr at det er 4-4. Bloody bag bruker han, og det betyr at når han nå blir treffet, så kommer han tilbake igjen. Da får han en mulighet til. Du ser resten av Lee pusher inn mot punktet også. Vi ser om vi ser her oppe. Det er nå det gjelder. Masso får et viktig inn på høyre her. Lev får et tilbake. Luka gjør det han kan for å holde short.
Der faktisk enda et poeng. Strand I form nå. Ja, de har tatt mange runder på rad her, og Lier må snart komme med et svar for å komme seg tilbake her. Nå prøvde de jo faktisk et annet punkt her også. Inn på punkt A. Ja, kanskje Lier velger å gjøre noe litt mer annerledes på defensen også. Syvende runde her. Kan du ikke hurtig fortelle hva den der gjør? Den skal jo, hvis noen går gjennom den, det jo en sånn laser. Hvis noen går gjennom den, så blir de slowa, og de blir spotta hele laget. Okay. Se her nå, ser vi at det blir pusher opp på siden her mot B. Åh, der spotter de den! Det Doctor som vinner den duellen her. Bruker det running back, det betyr at han så å si dødelig, for blir en treffig, så går han tilbake igjen. Lev treffer han faktisk der. Da han tilbake. Det 4 mot 5, det et bra hold her. Ser at det en hurtig rotasjon av Nordstrand over mot punkt A. Da ser her Luka inn også. Luker, der ser vi at bomba blir planta. Leandro inn mot punktet her nå. Han må lire inn. Det ikke lett å komme tilbake og prøve å retake det punktet. Se. Kommer seg ned da. Luka får inn første. 5 mot 3. Spotteren på høyre der også, Leandro. Som vanskelig at han har jo en veldig short range våpen. Så det blir vanskelig å vinne den duellen på siden. 4 mot 3 her nå. Bomba tikker. Det Lier som må gjøre et eller annet her nå. Og mens Nordstrand holder seg ganske rolig. I studio så det en kjempejobb med MFN. Så ser vi bomba går inn. Og et nytt punkt til Nordstrand. Ja, hvis det vel også slik at den her, hva heter det, AVP-en på godt Valorant-språk? Operator. Operator. Er vel noe av de dyreste våpen, er det ikke det? Jo, men det jo det for en god grunn. Det one shot, one kill. Hvis du treffer noen i kroppen, eller i hodet. Treffer du dem i føttene, er det to skudd, da. Ja, det skal jo litt til å treffe dem i føttene med sniperen. Ja. Han pusher inn aggressivt her nå, mot punkt A. Lier prøver å holde. Skal se, det full fart inn. Vi flasher her litt, men det semi. Han venter på semi rundt hjørnet der. Det den pusher inn. Vi ser da at resten av Lier kommer og roterer over. 5 og 3, og Bobbe er plantet allerede. De kan slappe seg faktisk unna med det. Holder ganske aggressivt. Jeg ser de kommer rundt hjørnet. Han sitter ganske bra til også. Luka begynner å komme inn. Og der duellen, men går faktisk inn til Luka. Hisnuros i tillegg. Og de andre får en tilbake, men Lex nede igjen. Det gjør det han kan også. Skal se om de andre kommer seg ut på punktet her. Han får gjort noe. Gjør det! Det var et kjempepikk her nå, Alejandro. Vi ser om han klarer å spotte han inne på venstre her nå. Han gjør nok ikke det. Han blir ganske risky. Om han ikke får cover. Han gjør det! Ref to ref. Ta et kjempe-kjempe-cover tilbake her nå. Svopper våpenet her nå for å ta, må faktisk pushe den, for ellers så får du ikke tatt Der jeg prøver å blokke den, det kjempe, kjempe bra teamwork! Han dro Lier inn et poeng der. Kult å se dem samarbeide sånn, stelte seg foran der for å blokke. Ja, han tar skuddene og han får samme vinkel til å skyte motstanderen som prøver å drepe han. Det ganske bra spilt. Se om de kanskje kan komme inn her nå. Vi ser at Nordstrand kjører en samme lik strategi, hvor de velger å pushe på flere fronter. Og så heller spotte litt, og se deretter hvordan det går seg til her. Da ser jeg hvor første brawl blir her. Ser som den pusher opp på venstre, litt grann. Vi har da en som pusher. Skal vi se, da vi inne mot A-site. Holder da hjørnet. Skal vi da se. Alejandro her inne nå. Skal vi se, du ser dem begynner å nærme seg. Det bare vi som ser det, og der Dr. Spix får faktisk ned Alejandro her. Det 50-50 rundt i hjørnet, men da skal vi se. Aksel tilbake, Lev for et viktig fikt tilbake her også. Vet jo at den tilbake, men velger å trekke seg litt tilbake. Venter på resten av laget. Da ser jeg, Semi får et shot gjennom wall. Det big place. Nordstrand prøver å pushe inn igjen på punktet. Har ikke plantet bomben, men bruker nok en ultimate her. Og så begynner igjen på punktet. Så da ser jeg på Aksel her. Skal se om han får inn noe.
Mara ser Jovern inn på siden. Holder spottet her nå. Det jo faktisk slik at han trenger ikke å pushe helt enda. Mens de venter på planten. Og da ser vi også at Norsan gjør en kjempe movement over til Plantside B. Rev kommer inn og prøver å conteste. Gjør en bra jobb for en kjempe headshot der. Skal vi se om han klarer å få resten. Bruker inn en flash. Bomba planta. Venter nok inn på at resten av laget. Da ser du at hun kommer fra hvert sitt hjørne her nå. Mens de trekker tilbake. En del ultimates blir brukt for å prøve å holde. Så vi finner bomben også. Ser du at de vet at de holder der nede, men det er ikke bare med å starte å tappe slik at de kommer. Gjør veldig bra, starter å diffuse her. Semi prøver å holde choken. Alex også i tillegg, og den begynner å gå nedover nå. Og der drar Lir inn en et poeng. Det er bra spilt av Lir for å klare å ta punktet tilbake der. Ja, fint og rolig hele veien gjennom. Ja. Det er fint for økonomien til Lir også. Se, og det var jo da inn på Plantside B. Og da ser det ut som Norsan velger A i stedet. Og heller komme seg inn. Ser vi her at de velger å gå på den siden her mot A. Hult ut den gangen her, så de velger å endre strategien sin litt løpende. Det er nok Rev her nå som får møte hele laget. Det skal jo synes at han ser jo ikke det vi ser her nå. Han ser jo selvfølgelig ikke de gjennom veggen, men det er et bra contest her nå. Får hile seg litt, så ser ned i hjørnet. Og da ser du han kommer rundt hjørnet, det ser jo ikke han. Men han prøver å holde der, får det viktig, det er en fin duell. Luka tar overkanten der. Og i det de tar den duellen, så ser du at Norsan prøver å trekke litt tilbake. De beiter inn mot den andre punktet. Ender faktisk opp med å ikke ta han. Luka ser her nå, det er så nærmest. Luka hopper ned. Åh, det er stort, men Aksel kommer ut som vinner av den duellen. Se om vi holder der punktet her nå i det de begynner å pushe inn mot A. 50 sekunder igjen. Se om vi pusher faktisk tilbake til Vikersom. Lir tror at de kommer på andre vinkeren. Og da blir faktisk bomba planta, og betyr at hele laget må rotere tilbake mot A. Se om det her, oi, det er veldig, veldig nærme. Så tar ledelsen. La oss se. Kommer her nå fra toppen. Pushet inn her, Mashup. Den er ganske lav. Men er Aksel klar på Triggerfinger? Åh, jeg tror han så tuppen av pistolen. Nei, han gjorde det. Derfor er han klar, men han klarer å bytte våpen akkurat det de går igjennom. Da er det Alejandro igjen. Bruker våpen for å få litt high ground. Kommer seg inn, men nå vet jo motstanderen hvor det er, så det blir en hard fight det der. Der går en ny runde til Nordstrand. Det virket som det fungerte bedre for Nordstrand å gå over mot A der. Så er også Lir litt uheldig med det pushet over mot B i det de andre kom på A. Ja, det er jo litt vanskeligere å komme seg tilbake og ta pointet enn det er å defende det fra starten av. Noe som gjør den strategien Nordstrand har gjort tidligere til en god strategi, der de scouter hvor motstanderen står. Og så ønsker jeg også å poengtere at for dere som ser på, det er jo selvfølgelig slik at de får jo ikke sett disse karakterene gjennom veggene og sånn også. Så det er mye lettere for oss som sitter ovenifra og ser de rotasjonene, mens de har jo ikke den samme informasjonen. Nå ser vi her, Nordstrand pusher fint inn mot B. Ja, vi ser mye som prøver å holde punktet her. Vi ser, Nurul blir faktisk tatt av Lev her. Vi ser om vi kommer oss inn her. Luka inn på punktet her, prøver å få noe. Dr. Spik får ned Semi tilbake, mens de pusher inn. Skal holde hjørnet her nå, mens de prøver å få planta. Lir pusher inn på siden. Ja, og der blir Baron planta. Luka holder long her nå for å sjekke. Så de ikke kommer bak. Se her, Aksel inn her nå fra siden. Ser den faktisk. Får litt damage inn på dem her. Skal vi se om de klarer å rotere begge veiene. Pusher inn fra siden her nå også. Skal vi se Rev inn på siden. Skal vi se om han spotter den. Den gjør faktisk det. Får et kjempepikk der. Setter den riktig inn. Skal vi se der. Lev er inne. Og jeg vet ikke helt om det der kommer til å gå. Luka var på Dr. Spix igjen også. Der er den igjen. Der går enda en til Nordstrand. Jeg synes ikke det er så langt unna. Det er ofte det kommer inn, men så blir det den lille klutsjen ned på punktet. Ja, Lir har jo gjort det bedre nå de siste rundene, synes jeg, ved at de har spilt litt mer som et lag. Og de er mer samlet også, men de, ja,
det jo veldig mange 50-50 som ja, ikke alltid går deres vei. Skal vi da se, da vi inne I siste runde før de swapper. Så det et fint hjørne her, mens det pushes opp på høyre. Trekker seg litt tilbake. Han blir nesten kan bli en busha her også. Det vet du, kommer. Ja, vi ser om vi klarer å ta den. Level har litt cover fire inn her. Vet at den kommer ut fra døra. Resten av Nordstrand roterer inn samtidig. Alle de andre prøver å holde seg på punkten. Du ser location review. Det betyr at resten av laget vet hvor de står hen. De holder fortsatt grounden her. Luka har kommet seg inn mot punktet mens alle de andre står. Luka kommer seg inn og får en kjempeflank og teleporter tilbake mens Mash har plantet bomba. Ser vi da til Lier roterer resten av laget inn. Ser vi mer shotgun rundt hjørnet her da, men Jovern står og venter han også. Det kan bli en close duel. Må til slag ta fighten. Og der hørte han. Så at Jovals kommer ikke til å gå rundt det hjørnet for å ta den shotgun fighten. Aksel inn også her nå videre inn. Prøver å trekke inn på punktet. Begynner å rev for et viktig pick, men Luka får et pick tilbake. Luka får to stykker inn. Semigual igjen her nå. Kommer inn og prøver å holde disse choke-punktet her nå. Det ganske fint og tight. Men det skal jo sies at det ikke lett her for Semi å få gjort så mye. Og der får du faktisk alle enemy positions, men det ikke lett av den grunn. Får faktisk en. Det veldig nært, men der går neste til Nordstrand. Nordstrand spiller veldig, veldig bra her. Ja, de virker til å ha gode strategier planlagt på hva de skal gjøre. Og klare for det meste Lier gjør mot dem. La oss se, og da det jo slik at vi byttet side igjen, så da vi tilbake til pistol round. Det vi. Vi kan jo se at de kan også velge å kjøpe en del pistoler. Jeg regner med at den lange med den der silenceren vel en sånn long range. Og den ja. Vi ser på midten her vel en litt mer sånn burst. Ja, det en burst, ja. Skal da se her, det blir spennende å se. Da det Lier sin tur å angripe. Skal se om de har noe å komme her nå. Nordstrand kjører jo da en 3-2. 3 på A-en, 2 inne på B-en som står der. Slier holder da midten enn så lenge. La oss se litt hvordan de velger å scoute. Det slik at de står her nå ganske patient. De venter egentlig på at det motstanderlaget, men du ser at begge lagene veldig patient. Står her og holder hardt. Prøver å ta det rolig og fint. Jeg ser at de splitter seg opp litt grann. Jeg har 2 stykker inn mot B, mens 3 inn mot A. Kan holde fint rundt hjørnet. Så se her. Se at det sånn. Men vi skal se om de klarer å beite. Hør det nå. Det ser ut som de står og holder 2 stykker på B her. Prøver å beite dem litt her nå. Det han ser meg gjør. Legger et par skudd. Kommer inn. Aksel på vei opp der nå. Se, men han strekker tilbake, men det ser vi da at da holder jo resten av Nordstrand seg på. Veldig uheldig der for Lev. Kommer rundt og ikke har pistolen fremme. Se om vi pusher derimot inn. Skal se om vi klarer å spotte en fra siden her. Location reveal. Du klar rundt hjørnet? Ikke det? Få frem pistolen, men treffer faktisk en kjempe headshot tilbake. Da er det 4-4, mens Nordstrand prøver å pushe inn på punkt igjen. Men da se om de kommer inn, Dr. Spitz. Kommer inn på høyre her nå, får... Å, der har han linea opp den headshoten! Da sier seg at det begynner å tikke her nå, så begynner det å få litt dårlig tid i Nordstrand. Klarer Lier å bare holde dem ut uten å gå inn ref, for et kjempe viktig pick tilbake der! Tror at du må bare holde, bomba tikker nå, nå det siste sekund, ref går tilbake, da det bare en igjen! Aksel kommer, klarer Aksel å holde igjen her nå, får faktisk inn, og der ser det ut som de klarer å defende den! Ganske nærme! Da ser det ut som de akkurat fikk tatt bomba der. Da ligger vi inne, og det her blir da en hardere runde for Lier. Nå må man kjøre inn med pistol. Se her altså. Og her har vi nå har vi et par sekunder på å forklare hvordan denne karakteren gjør det. Alejandro. Da har vi et par sekunder her. Alejandro har noen e-ability. E-abilityen til Alejandro en heal, da. Så dette Sage-karakteren jeg snakket om tidligere. Yeah. Den kan heale han selv, eller teammates. Ja. Da kommer jeg inn her nå. Skal se om jeg får pushe inn på punktet.
Se, ja, det ganske long range der. Det vanskelig for Aksel. Han må komme seg egentlig hele veien inn på venstre her nå og ta short range'en. Robert står med en ganske fin vinkel inn på siden. Prøver å komme bak. Teleporter gjennom. Se som de gjør en hurtig teleport over til neste punkt her nå. Rev for et viktig pick her nå på høyre. Se som de kommer. Har shotgun oppe nå da. Der ja, fikk en, fikk to tilbake, men der ser du som den ble litt flanket fra hver sin side. Lev gjør den kan for å holde igjen, men Simi blir faktisk tatt. Og der går enda et punkt til Nordstrand. Ja. Da vi vel på matchpunkt. Det vi. Matchpoint, som det heter. Skal vi da se. Da drar frem noe her. Se hva vi kan velge å dra frem. De må jo bruke det de har nå. Av credits. Da vi inn i matchpoint. Og det virker som at de velger å gjøre et push mot B her. Aksel inne matchup for et tidlig plukk her nå på Lev. Den pusher inn. Og hun har fortsatt fint på høyre. Så bruker opp. Kraleren der inn for å komme inn. Skal se om de klarer å få utrettet noe her nå. Står de og ser. Holde våpnappet! Og der ser vi at Aksel får en tilbake. Fire mot fire. Aksel får, nei, Rev får faktisk enda en. Og da er det nede. Skal vi se om Aksel finner de her på høyre. Gjør nok det. Og det er veldig, veldig nærme. Men det er to stykker nede nå. Mens resten av laget prøver å rotere inn. De andre holder her. Aksel inn i poenget. Må skyte her nå. Bruker da smoken akkurat i det han kommer rundt hjørnet. Luka prøver å få litt grann. De har ikke spottet han enda helt bak der. Og litt free damage der på siden nå. Nå vet de faktisk at den er der også. Alejandro ser den ikke helt. Semi er inn. Her er det to stykker igjen. Det er nå det gjelder. 30 seconds left. Vi må få plantet bomba i tillegg. Luka får faktisk denne en til. Da ser vi en kjemperotasjon av Rev her. Det er nå det gjelder. Får inn bomba. Og da må faktisk Nordstrand rotere hele veien over. Da ser vi nå at Luka løper inn. De prøver å løpe inn over her nå. Prøver å ta punktet. Se, det er nå det gjelder. Kan Rev holde ut en runde til? Og der ser det ut som Nordstrand går av med seieren. Ja. Da det GG's. Ja, det kanon spilt av begge lag, og det gøy å få med Valorant inn her også. Ja, det jo et spennende spill. Så, det vel kjempe. Da skal vi hoppe videre her også. Da vet jeg, League Game har kommet, og vi skal nok ta et intervju her. Så da kaster vi det videre. Skal vi gi en applaus for kommentatorene til Valorant. Thomas og Kristoffer er faktisk brødre. Så, men da var altså dagens Valorant-finale over. Kan spillerne bare summe seg litt og komme frem på podiet, så skal dere få premie. Og så allerede den første LOL-matchen i gang. Da det Lier intern kamp. De sitter her og så vidt i gang med gamet. Det kommer snart opp på storskjerm. Nordstrand og Lier, kommer dere frem på podiet her? Så har vi en liten premieseremoni. Herlig. Vi er ferdig først. Kan du holde?
Ja. Kjempebra. Ja, ja, Lier, må dere komme opp på podiet. På vei opp på podiet kan dere jo takke for kampen, gutter. Lier igjen. Hiv dere meg med ut her. Herlig. Veldig bra jobba. Hvordan kjennes det? Var det gøy? Ja, veldig. Veldig bra. Det var god underholdning, synes dere ikke det? Ja, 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 ja. Og Nordstrand, veldig godt jobba. Det har vært veldig gøy å spille i dag. Vi har spilt veldig bra som et lag i dag, synes jeg. Så dette virkelig oss på vårt beste. Kjempebra. Dere var veldig gode. Helt til topps i dag. Kjempebra. Alle får medaljer. Vi begynner med Lier. Skikkelig applaus for Lier. Andre plass. Og så får dere handlenett og plakat av gutta her. Henge opp plakaten på gutterommet. Skal jeg ta de? Ok, og mens de får handlenett og plakat, så skal vi dele ut medalje til førsteplassen i dag. Skikkelig bra jobba, Nordstrand. Og så er det sånn at første, det kan de også få handlenett og plakat. Det er første gang vi har turnering i Valorant. Så den første pokalen som deles ut på Lier IL Cup i Valorant, den går til dere, Nordstrand. Den må dere finne en fin plass til på klubbhuset hos dere. Vær så god. Dere må strekke den opp i været. Opp i været. Så er det også sånn at siden dere vant første premien, så får dere et gavekort på Peppes Pizza, som dere kan bruke på neste trening. Ok? Hey. Bra. Skikkelig applaus, Nordstrand Lier! Da tipper jeg vi hopper rett over til de som sitter her og spiller League of Legends. De ser veldig konsentrerte og er i full gang. Endelig, Stian. Endelig. Dette har vi gledet oss til. Det er oss. Yes. To pappaer i kommentatorbua. Og vi har sittet og gjort stemmeøvelser. Vi har varmet opp. Nå er vi helt klare, og spillerne de er godt i gang. For å spare litt tid så satte vi dem i gang mens Valorant-finalen enda pågikk. Ja, det er to Lier-lag som møter hverandre nå. Det er Lier 3, som nok er de mest erfarne spillerne vi har hos oss. Mot Lier 1, som er de ferskeste. De aller ferskeste. Ja, men vi har blitt enige om å gjøre en god kamp allikevel for alle sammen. Så vi ser Lier 3, som er de blå. Vi ser faktisk de her innom dragen her nå. Ja. Hva er dette for noen greier, Stian? Nei, altså dragen da, den spåner jo etter noen minutter inn i spillet. Og første laget som da klarer å ta ned dragen, de får jo en buff som varer ut spillet. Og den dragen, den spåner jamt og trutt. Kommer på nytt og på nytt. Ja. Og førstemann til å drepe fire drager, da blir det en soul, som vi kaller det. Ja. Og da får man en veldig kraftig buff som også varer ut hele spillet. League of Legends, det er mye å lære seg. Det er veldig mye å lære seg. Det tar mange år å bli god i det spillet her. Og det er mye og mange momenter å trene på. Det er det. Men sånn helt enkelt, så hvis dere foreldre ser nede i hjørnet her, hvor jeg ser musepila, så er det om å gjøre å ta en base som er på den ene siden der, eller på den andre siden der. Så Lier 3, som er de blå, de skal prøve å ta basen på motsatt side, og de to med Lier 1. Og der så vi at vårt ferskeste lag, det klarte faktisk å ta ned... Oi, de har to kills nå. Lier 1, de er på gang her, ser jeg. De
De lar seg ikke skremme av at de mer erfarne spillerne har ganske mange flere spiltimer enn dem. Det sikkert og visst. Her går vi hardt ut, og det moro å se. Her ser vi topplane. Det Ullebulle 2010 mot Chaos DA. Det mye 2010-spillere ser vi her. Popcat 10 og Antman 20 LOL. Det mye 2010-spillere. Ja. For dere som trenger noe å se på litt sånn hvordan det går i kampen, så de to tallene i midten på toppen der, 3-3. Det en indikasjon på hvor bra det går for spillerne. Og de pengene også, som du ser på siden der. Ja. Nå ser vi det ene laget, det blå laget, det har 13.000, og de andre har 10.000. Og de pengene bruker man jo på å kjøpe forskjellige verktøy som man blir sterkere med. Kampen her, fikk et spørsmål her nå, hvor lang kampen vanligvis og det 30-40 minutter ofte. Stort sett det. Ja. En vanlig kamp ligger stort sett rundt en halvtime til 40 minutter, og så kan det være at de drar ut litt grann. Ja, hvis det veldig jevne kamper. Ja. Ser vi at toplaneren her, går hardt ut, og Ullebulle, han får skikkelig juling. Den karakteren vi ser her, han en jungler. Hans jobb å holde seg inne i skogsområdene vi ser rundt det mørke her. Det kalles jungle. Her også jungle. Så Macaroni 2010 døde dessverre til noen sånne udyr i jungelen. Men det kan han hente fint inn igjen. Her ser vi Veleandro 2. Han i modus, får ned to av Lirien-spillerne. Og Chaos DA også gjør mye skade her på Antman. Så det Lir 3-spillere som i sige her nå. Masse guld til Lir 3. Lir 2, Lir 1 mener jeg. De skal nok alltid klare å hente inn den der hvis at bare får muligheten. Ullebulle, 2010 top lane. Ulter inn på shield main der faktisk. Får ikke så mye ut av den ulten dessverre, men han gir ikke opp og kjører på her. Det veldig bra jobb av Ullebulle. Det noen som heier på Lir i salen her, eller? Ja, det litt stemning. Jeg synes jeg ser Momo Nanne også. Ja, vår ivrigste LOL-supporter. Det alltid godt å se deg i salen. Det veldig bra. Åh, for en stor ult her fra Antman! Gjør stor skade på Chaos DA. Chaos under tårnet. Chaos gikk ned. Ja, fin spill der. Macaroni får også ned beltsprell. Men Veleandro 2, han begynner å bli sterk, ser det ut som. Gjør mye skade. Han spiller en champ som kan scale godt. Altså, han ganske svak og treig i begynnelsen, men jo lengre spillet går, jo kraftigere og raskere blir han. Og til slutt så det nesten mulig å komme inn på. Ja. Der har vi Shield Main, eller HF, som mange kjenner han som. Der inne og prikka på ryggen til Ullebulle. Ullebulle var smart og trakk seg unna. Oi, Shield Main tar litt sjanser her, synes jeg. Spiller under tårnet. Her lav i liv. Det Ullebulle som får en stor shutdown der. Det masse gull, det kommer godt med. Masse kraftig utstyr som Ullebulle får kjøpt for de pengene der. Stillingen her, 8-6. Det er veldig bra imponert over Lir igjen her, altså. Ja, de holder godt, altså. Ja. Lane tipp ned igjen der. Ja. Fels rett av mye tårnskade. Lir 3, de blå her altså, har fått pusha tårn allerede, og ser ut som de på vei til å få ned sine første tårn. Men Antman, han gir seg ikke. Han på i Rexar midlane her. Og det faktisk flere fighter som pågår samtidig. Macaroni, han får en litt skade på Chaos DA, men Chaos DA har spilt helten Ari, som er mye helter i LoL, Stian. Ja, jeg tror vi
googlet oss til at det var over 160. Ja. Og jeg og Stian, vi kan ikke navna på alle. Nei, nei. Langt derifra. Så sier vi noe feil her, så får dere bare, dere som gode i LOL, får bare unnskylde oss det. Ja. Men Illaoi og Garen, de har vi sett før, Stian. Illaoi er jo en av mine store favoritter. Ja, jeg lurer på om Garen er en av dine konestore favoritter. Det stemmer. Jeg er vel eneste hun spiller. Ja. One trick, som man kaller det. Ja, han er en stor og staut sverdmann. Mens Antmann er på Lux her, en lyshelt som bruker lysets kraft for å ta ned motstanderne sine. Men Antmann får ned flere spillere her altså, men Veliandro 2, han er udødelig virker det som her altså. Veldig vanskelig å komme inn på Draven. Han er hard å ta. Veliandro 2, en av våre mest erfarne spillere, har vært med hos oss på e-sporten helt siden vi startet opp. Yes. Det er jo snart 3-4 år siden. Det må jo være det. Ja. 4. Ja. Så det, vi har noen stayere på Lier 3 her, så det er veldig gøy altså. Så Veliandro har beveget seg over til midlane for å hjelpe til der. Ser vi. Det er en de har stilt opp mannsterke i midlane, og da følte vi veldig andre at han måtte komme og hjelpe litt til. Leandro, han virker udødelig her. Men vi er en spillerne. Det er Macaroni og Antmann som er på og prøver å få ned, men de er klokelig når de begynner å bli lave i liv. Det er den der barn dere så, ser over helten her. Når de blir lave i liv, så er det lurt å komme seg tilbake til basen og få opp helsen litt grann. Leandro 2 begynner å bli udødelig her nå, altså han får tatt ned en etter en. Skal vi se litt på hvor mange kills Veliandro har. Han har tatt ned 9 stykker. Døde. Der døde han. Døde selv der faktisk. Tusen gull. Ja. I skjøtte han til. Så det var Antmann det som fikk ned Veliandro der. Veldig bra. Fortsatt holder stand altså. Her Belch begynner å slite litt der. Har ikke så veldig mye å stille opp med mot Ash. Popcat, han har trent hjemme, virker det sånn. Det virker sånn, absolutt. Ja. Oi, Ullebulle 2010 trekker seg tilbake igjen. Shieldman, han spiller en helg som slenger ut tentakler, faktisk. Så, og når du først havner innblant de tentaklene, så er det lite du får gjort. Det er de du ser står flagger ut på siden der. Det er Lier 3 som er i ledelsen her. De har nesten 10.000 gold lead. Vi ser også at de har farm som er ute av en annen verden her. De fleste har fått godt med farm allerede. Lirien, de holder stand her og får enda en shutdown faktisk. De får enda inn mye gull her, altså, så det er ikke umulig for Lirien faktisk. Men som mange andre spill så handler det mye om hvor mye du har spilt og hvor lenge du har spilt. Men Shieldman, han får en stor ult inn der og får ned Ullebulle. Som Belsprell får kose seg helt alene botlane, får farme og pusha tårn. Belsprell er support denne matchen. Belsprell skal supportere de andre spillerne med farm og items og ting og tang. Den har en veldig viktig funksjon. Litt sånn som i de andre spillene dere har sett her i dag, at du har forskjellige roller. Noen er tanks som skal ta mye skade, og andre er noen helter som gjør mye skade. Tåler mindre. Tåler mindre, men gjør mye skade. Og så har du de som er support, som både kan gi liv og være på en måte skjoldet til de andre. Så dere ser Belsprell der med et flott skin, faktisk. Det er en greie i LoL, da, hvor du flotter deg litt med ulike type
skins. Deadly Pant inne der og får dør dessverre for Veliandro 2. Karone gjør et godt forsøk der, synes jeg. Ja. Jeg synes, synes spillerne gjør en på hver sine måter gjør gode jobber her. Det er litt for disse eldste spillerne våre også. Må spille litt fair play når de spiller mot de yngste. Ja, er det noen i salen som skjønner noe da, så må de gjerne juble litt. Dere skal få lov til å juble også hvis dere ikke skjønner noen ting. Ja. Der, ja. Det må vende da. Der fikk vi litt stemning. Skal jeg prøve å guide dere gjennom her. Ja, vi ser at Kaos Dea, som dere ser, klapper litt der på den ene raden. Han kan mye om Lolin-universet, vet jeg. Ja. Ulubule gir seg ikke. Går inn, slår. Og kommer nok inn en ult her også nå på Shieldmane, men Shieldmane, han vet hva han kan gjøre med helsen sin. Får ned Macaroni også med en flash inn under tårnet. Det er flott spill av Shieldmane. Vi vet jo at han liker Illaoi veldig godt. Han gjør det. Veldig kraftig helt som er veldig allsidig å spille. Og det er, men det krever litt. Han må ha riktig setup og klare å tulle litt med skjermen. Illaoi, hun spawner jo sånne tentakler i jevne mellomrom. Og hun kan kommandere de til å slå motstandere. Og for hver motstander som en sånn tentakel treffer, så får Illaoi litt ekstra helse. Hun healer seg. Det er, jo flere spillere som treffes av den tentakelen, jo mer heal får hun. Og til slutt så fremstår hun nesten udødelig. Og der fikk jagge meg Lier 3 også neste drage. De har fått tre drager til sammen nå. Det er på en måte et av de viktigste poengene i spillet her nå, er å få disse dragene da, for da gir du på en måte hele laget en styrke. Så der er det faktisk Ullebulle som får ned Irexar. Eller var det Kaos Dea det? Det var Kaos. Det var Kaos som gikk ned. Ja. Forsvarer med Inhibitor her veldig hardt, så fort man får ned den. Da spawner det noe som kalles Super Minions. De er veldig, veldig kraftige. Får vi et innspill fra siden her, hvor det var spørsmål om disse tallene her oppe. Her har vi jo da antall drager, hvis dere ser hvor jeg peker helt øverst med pekeren. Her er antall drager. Det der er vel... Hjelp meg litt da. Er det... Jeg tror det er sånn Baron. Baron Herald, ja. Og her er antall tårn man har tatt. Og her er mengden gull man har tjent opp. Så kan man sammenligne på hver side da. Da ser vi at blått lag de har 45 000 gull, mens rødt lag de har bare 28. Det betyr at blått lag de har nå tjent opp masse gull, og på den måten klart å få mye mer items og, som gjør dem kraftigere enn det de røde har klart. Og for dere i salen som spiller for Ski IL eller Lier IL 2, dere må komme opp på scenen nå. Gjør dere i stand. Og da går faktisk Shieldmane ned. Det var en diger shutdown til Popcat 10. Rett 1000 gull i lommeboka. Det er gode penger å ha det. Det er gode penger å ha. Det var, jeg husker på en trening her, så var det, vi hadde en spiller som aller helst ville spare opp pengene sine, for han likte så godt å spare. Men det lønner seg ikke så mye i det spillet her, Stian. Det lønner seg svært dårlig. Ingen renter å få her, og det er jo mer man sparer, jo mindre items har man, og da er man også svakere. En teamfight! Vittig svær teamfight. Ja,
Det Lier 3 forsterket her altså. Det vanskelig for Lier 1 nå. De har fått bygget seg opp for mye. Lier 3 får en god call her, synes jeg. Dere hører kanskje at det pinger litt innimellom, og det at de kommuniserer innad i spillet. Det et kommunikasjonssystem hvor de kan pinge. Nå går vi hit, og nå gjør vi dit, og pass på der, og forskjellige ting man kan gi beskjed om til medspillerne sine. Så nå går de på Baron. Og dette jo en kjempedrage som dere ser. Og hva skjer når du tar den her, Stian? Baron jo, som du sier, en kjempedrage. Den veldig vanskelig å ta, og det man klarer ikke den alene veldig, veldig sjeldent i hvert fall. Og man må ha med hele laget. Man får da en buff, usikker på varighet om det 2 eller 3 minutter. Men den gir altså buff til spilleren, men også til alle disse blå minionsene som du ser rundt her nå. Hvis vi følger med her på Irexar kommer i nærheten. Så får disse her litt lilla våpen. De får mer resistance, mer angrep og full pakke. De tåler mye mer. Men se strategien her nå til Lier IL1. Veldig bra. Her har de samlet opp og kjører en såkalt Aramid. Da gønner vi på og bare putter alle kreftene inn og pusher en lane. Ja. Dessverre for Lier 1 så går de ned for telling en etter en her. Det et veldig sterkt, og det faktisk William Leander med et quadra kill. Får han pentakillet nå, William? William Leander har så lyst på det pentakillet. Det altså når du tar alle spillerne på motstandernes lag. Han går inn under tårnet. Han skjønner at han ikke får det til, William Leander. Deadly Pants har gjemt seg. Nei, han hopper ut der faktisk. Får han pentaen? Og han får pentakillet! Vi klapper for William der. Det veldig bra. William Leander reiser seg opp og tar imot jubelbrølet fra hallen. Veldig bra spilt av begge lag der. Ja. Veldig flott. Hvis begge lag møtes oppe på podiet, så får dere takk for et veldig flott spill. Veldig bra. Herlig. Godt spilt. Alle sammen opp på podiet. Nå har de tatt og takket på kampen bak scenen her. Vær så god. Nå skal du ta få plass opp på podiet her, Ulrik. Litt applaus da, mens spillerne kommer opp på podiet. Herlig. Ok, dere gutta. Første gang på cup, eller? Ja. Hvordan var det å sitte på scenen? Rart. Gøy. Ja. Nei, ikke så veldig bedre. Jeg drøp. Ja, nei, ikke så veldig bedre noe. Ja. Altså dette altså det aller ferskeste laget som vi har i Lier IL. Det ikke så lenge siden dere startet. Hvor lenge har du spilt, Philip? Jeg har vært på trening kanskje 10 dager. Og du, Marius? 2 måneder. Så de veldig ferske alle sammen. Og så har vi det laget som står her da, som har spilt ganske mye lenger. Ja, applaus til de også da. Veldig bra. Ja. HF, hva synes du? Nei, det var et morsomt spill. Det potensialet for disse helt nye? Ja. Jeg tror de har litt å frykte. Ja, dere har litt å frykte, eller? Ja, vi har litt å frykte der, altså. Så neste gang så det disse som, som slår de andre. Dere skal få deltakerpremie. Dere kan få lov å gå og gjøre dere stand. Pakke sammen. Ok, da det altså medalje til disse flotte lierspillerne. Applaus da. Og så får dere, på tirsdag, når vi møtes på trening, da kommer dere med mus og headset og tastatur i denne, ikke sant? Dere har en slags liten klan. Greit, jeg husker. Vær så god.
Så får de også en plakat da. Det henger på rommet. Ok, da en siste applaus for disse flotte lirspillerne. Woo! Herlig. Da kan dere gå og pakke sammen sakene deres. Så det straks I gang en ny kamp her. Da det et nytt lirlag. Og så vi så heldige at vi har fått besøk fra Ski. Det synes vi kjempegøy. Mens vi venter på at Ski og Lier gjør seg I stand, så det sånn at vi skal dele ut en til medalje. Og det er en som sitter på tribunen som har sittet her hele dagen og ropt høyere enn absolutt alle andre. Har dere hørt henne egentlig? Det ingen som har hørt henne? Jo, jeg tror alle har hørt henne. Mommo og mamma, kan ikke du komme opp her litt? Får vi noe lys, eller? Vi må ha lys på mamma og Anne. Vegard kommer løpende. Ok. Har du lyst til å fortelle, hvem du? Jeg mormoren til Belsprell og Noringpip. Og nå skal Noringpip spille? Ja. Og Belsprell spilte akkurat? Ja. Og de jo bare helt fantastiske jenter, som jeg så stolt av. Men jeg har hørt at du heier nesten like mye på absolutt alle. Siden det good game, well played, så vi heier like mye på alle, nesten. Det blir litt mer lir, men jeg prøver så godt jeg kan. Ok. Jeg synes at dere skal hive dere liksom litt med Momo og Nanne når hun jubler, for da blir det skikkelig stemning I salen. Og så skal Momo og Nanne få en slags liten æresmedalje av oss. Og du kan jo bruke den når du ute og handler, kan du ikke? Jeg trodde jeg måtte stjele av meg selv. Nei. Ok, nå sitter jeg her sammen med Noah. Du skal spille League of Legends. Hvilket idrettslag det du spiller for? Jeg spiller for klubben Ski. Så bra. Det mange fra Ski-hallen her, eller? Ja, det bra. Dere har en liten support-gjeng der borte, ser jeg. Mamma og pappa med, eller? Mamma med. Tror du hun stolt av deg fordi du sitter her oppe? Ja. Ja, det bra. Men fortell litt om laget deres. Har du spilt League of Legends lenge? Jeg har spilt I sånn et år. Jeg vil si at vi ikke det verste laget.
det jo fortsatt veldig mye vi må lære da. Har dere liksom noen strategier for å klare å ta de andre her nå? Vinn. Bare å vinne. Bra. Og dere, hvilken lane det du spiller i da? Jeg spiller jungle. Jungle, ja det spennende. Da skal vi følge litt med på deg da. Også får dere lykke til. Så ses vi inne i jungelen vi da. Mens vi i gang her, så tror jeg vi skal ta en prat med en jente som sitter her også. Hvis vi ser på Lier 2, som dette her er, så er det jo faktisk 1, 2, 3 jenter. Det flertallet jenter på laget. Det gøy. På League of Legends-partiet vårt så har vi vel 5 eller 6 jenter, tror jeg, som med hos oss. Det veldig gøy. Men nå sitter jeg med Anna. Hva det som nikket ditt, Anna? Dalo. Hvor lenge har du spilt LoL Dalo? Kanskje litt over et år eller noe. Hvorfor valgte du Nikke Dalo da? Fordi at det slutten av etternavnet mitt. Aha. Hvilken lane det du skal spille, Anna? Mid lane. Og så sitter jeg her med Liven også. Hvilken lane skal du spille? Bot. Bot lane, ja. Det det nederste på kartet. Det. Vi får følge litt ekstra med på dere da. Liven, du har jo vært med hos oss siden i sommer, var det ikke da? Eller var det litt før sommeren også? Mars, kanskje? Mars, ja. Ja, bra. Det veldig gøy å ha med dere på trening, og vi håper, nå må jo dere gi alt dere for å vinne over ski. Det det som målet. Vi må vise hva dere har trent på de siste. Ja. Lykke til, da. Takk. Da vi i gang med ny League of Legends-runde. Den delen her av spillet, den fikk ikke dere se i stad. Så vi kan titte litt på den. Nå vi noe som heter Draft. Og det som man gjør i den perioden her av spillet, at man velger ut hvilken helt man selv ønsker å spille. Og så kan man få lov til å si til motstanderen at dere får ikke lov til å spille denne helten eller denne helten. Og det med 140 eller 160 forskjellige helter i spillet, så det en veldig viktig del, fordi noen helter de veldig sterke i perioder, og da det lurt å få de unna spillet, og unngå at motstanderen får lov til å bygge en komp, som vi kaller det, hvor du bygger en rekke med veldig sterke helter samtidig. Nå ser vi at Noringpip, som spiller på Lier her. Lier har vi til venstre. Vi har Ski til høyre. Og Noringpip, de har valgt Nunu som jungle, vet jeg at hun skal spille i dag. Samamigen har valgt Syra, som en blomsterhelt. Setter ut blomster rundt omkring og kan gjøre de til levende slags monstre. Ja, hun har jo du god peiling på. Ja, hun har faktisk hun jeg lærte meg lol med. Ja. Og så har vi Dalo da, som vi snakket med akkurat, Miss Fortune, og Dalo skulle gå midlane, tror jeg, den gangen her. Yeah. Ja. Miss Fortune, vet jeg, Dalo har spilt mye det siste og blitt ekspert på, vi kan kalle det. Og så det jo sånn at
Vi ser hvem Ski har valgt her, ser jeg, men vi ser ikke hva nicknamene deres er. Litt usikker på hvorfor, faktisk. Men, det er jeg også usikker på, men det er Blitzcrank er jo sannsynligvis support. Ja. Og Nasus regner jeg med går topp. Ja. Fyr Jungle Brand kan jo fort vekk både være ADC og midlane. Ja, kanskje Udyr er jungle. Ja, ser vi her nederste. Det Gnar, er det ikke det? Jo. Ja, men her er fort topplane det også. Det kan være både topplane og midlane. Ja, det er sånn at disse heltene de spesialiserer seg på forskjellige steder og spiller på kartet. Sånn som vi snakket om i stad, så er jo dette kartet vi ser her, og midlane, det er i midten her. Jungle, det er det området dere ser her, hvor det er litt sånn jungelaktig. Og så er botlane i bomb her, og topplane er på her oppe. Og i botlane så går det to stykker. Så det er litt sånn faste regler som spillet er bygd opp på, og League of Legends har vel vært i et spill i fort 12-13 år, kanskje? Siden det kommer. Det vil nærme seg noe sånt. Ja. Jeg husker jo 10-årsjubileumet, men jeg husker ikke hvor det har skjedd. Jeg tipper det er 13 år gammel, så det er et modent spill, da. Det er et modent spill. Ja. Yes, da er spilleren i gang. I hvert fall i loading screen ser vi. Der vi er på vår 3 minutter spectator delay. Og vi venter bare i spenning på å få lov å komme inn og se hvordan dette går. Og vi har jo sånn spektetillegg, fordi det skal unngå at spillerne skal kunne snu seg og titte på skjermen, for eksempel. Yes. Eller at de skal ha kontakt med de som sender spillet når det er konkurransebasert. Så derfor har vi på litt grann forsinkelse. Det er integrert i spillet. Det har veldig mye å si, for eksempel, om man kunne snudd seg eller hørt hvor de andre er på kartet. Det kan være avgjørende. Altså, veldig mye av spillet handler om å på en måte ha kontroll på motstanderen sin. Hvor er motstanderen? Det er mange elementer ved spillet vi ikke har snakket om enda. Ja. Og vi trenger kanskje ikke å ta alle, for å gjøre det litt enkelt for de som sitter i salen. Ja. Kan jo ta det basale med og det å sikre seg. Det er mange, som du sa, det er mange steder man ikke ser. Ja. Og et stort aspekt i tillegg til det å tjene gull, er jo nettopp det å vite hvor er motstanderen nå. Ja. Og en måte å sikre seg det på er å plassere ut noe som kalles wards. Små totemer man kan sette i en busk som blir usynlig. Og da lyser den opp et område rundt. Ja. Så at man kan se hvis motstanderen krysser gjennom der, og da vet man, ok, den er der. Ja. Da kan vi pushe i andre enden. Ja, altså det er noe vi har fokus på treninger, at hver gang de er tilbake så skal de kjøpe seg en sånn ward, for det bruker man jo gull til. Ja. Og så kjøper man seg en ward og setter ut den et eller annet sted som er god plassering. Så det vi har fokus på trening er sånne delmål liksom, hele tiden, som vi prøver å få til å sy sammen da, til en pakke, så de skal kunne mye spille. Det er jo noen som har kalt dette her e-sportens sjakk. Det er ikke langt fra sannheten. Nei, for det er mye man skal lære seg i det spillet her, og det tar lang tid å bli god. Sånn som de andre spillene dere har sett i dag, det er store krav til ferdigheter, og du må kunne mye der også. Men det kan du ganske raskt komme inn i og forstå konseptet. Mm. Mens her så kan du også komme deg, ikke raskt inn, men du kan komme deg inn og i hvert fall spille. Men det tar mange år før du på en måte har forståelsen for spillet. Det gjør det, absolutt. Det er, som vi sa tidligere, det er jo over 160 helter i spillet. Alle heltene er forskjellige. De har sine styrker, de har sine svakheter. Og det er, vi ser jo at det er mange av disse heltene som også er ekstra gode mot andre helter, og så er de veldig svake mot en annen type helter igjen. Ja. Nei, så disse spillerne som har holdt på lengst hos oss, de kan jo ha jo spilt alle heltene, og kan de forholdsvis godt også. Og nå ser vi at spectator-delayen vår er ferdig, og vi er på vei inn i spillet. Da er vi også i salen med på moroa. Vi får litt jubel for det, eller? Veldig bra. Ja. Vi liker å ha med publikum. Da skal vi få satt opp så vi også ser det vi skal se her. Veldig god heying for Lier her. Hører ikke så mye fra Ski. De kommer vel inn etter hvert fra sidelinjen her, og vi får litt jubel fra Ski også. Ja. Nå er jo Ski de røde.
i toppen, og Lier er de blå i bånd her. Ja. Ser vi at man plasserer seg strategisk rundt på mappet. Det er rett og slett for å hindre at motstanderen da skal kunne ta seg inn i, inn i egen jungle og stjæle disse jungle campsa fra dem. Mm. Så vi ser, ja, sånn som Lier har stelt seg opp her nå, det er noe vi har snakket om da. Ok, nå blokker vi alle inngangene til ski i tilfelle de vil prøve å komme seg inn her. Dette er veldig bra, Lier-spillerne. Ja, ski, ja. Er du kjent der ute, eller? Ikke peiling. Nei, jeg vet at de holder på å få ny jernbane. Gjør de det? Ja, det er en sånn jernbanetunnel. Akkurat. Ja, så det er jo... Da kommer de seg raskt hit til Lier, disse skispillerne, til neste cup. Veldig bra. Ja. Det er ikke så mye tunneller i League of Legends-mappet. Men det er mye annet spennende. Nå er det i gang her, og vi ser at Lier er på red buff her, som de hjelper Noringpip med å ta. Og nå er Liven på vei bort her, og der fikk hun smita den, ja. Det var godt for Nora. Nora, som er jungle-spilleren til Lier, holder på å ta monsteret i jungelen. Skal palme seg opp for å få mer gull, det var det vi snakket om i stad, og få tjene seg opp litt penger. Vi ser at spillerne er nok litt sånn avventende i forhold til hverandre nå. Kjenner litt på hverandre. Hvilket nivå er dere på? Hvilket nivå er vi på? Dette er jo spillere vi aldri har spilt mot før, Stian. Det er det, og vi har vært utrolig spent. Og jeg vet spillerne har vært veldig nervøse for hva er det vi kommer til å møte i ski. Sist tre. Oi, der går skisupport inn en hook der faktisk på glitchbow. Ja, men Glitchbow kommer seg unna, bruker skjold. Så det var godt spilt av Eivind der, som spiller Glitchbow. Sandman Miggen på Syra top lane. Står og poker litt på Nasusen til ski. Ja. Her, Nasus er jo en veldig scaling-helt, som man kaller det. Ja. Han er nødt til å bruke en ability for å stacke opp og bli sterkere. For hver gang han treffer med den abilityen, så får han litt ekstra damage-poeng, da. Ja. Og blir litt kraftigere med det. Ser vi at i midlane så har vi Anna. Dalo på Miss Fortune har ganske god farm, ser vi, Anna. Ja, det er en gank i... Ja. Det er faktisk first blood i ski, idrettslag. Veldig bra. Får 400 gull ekstra på grunn av den first blooden der. Skal vi sette rekkefølgen her også, sånn at dere lettere skjønner hvem som er hvor. Vi har ikke sett så mye til jungleren til ski enda. Men holder på i skijungeren her ute. Ski har udyr i jungeren. Oi, her får vi faktisk en gank fra Noringpip. Er ute med snøballen sin og ruller. Får den inn på midlaneren til ski der, men får ikke noe mer ut av det dessverre. Gnar er en fryktelig frustrerende karakter å spille mot, så i så måte han har mye mobility og kan hoppe av gårde. Ja. Så Liven her, Werewolf Liven X, Werewolf Liven X, som er på Morgana, en slags trollkvinne som kan være veldig sterk. Oi, får inn en god rut der. Ikke noen follower på den, nei. Så den flapper ski billig unna. Ja, men ski var nok ute etter en hook der med Blitzcranken sin. Denne roboten som kan sende ut en lang arm og trekke til seg motstanderen. Sandman Miggen, altså top lane. Oi, nå får vi en gank her nå. Får vi en ny gank? Jeg må si at Noringpip er veldig god med jungleren sin. Vi vet at det er en av de første gangene hun spiller jungler. Det var å trene litt hjemme, hørte jeg her. Det er veldig gøy å se av den progresjonen da, etter så kort tid jungler. Har du gjort en god opplæring, Stian?
Det här är nog all ära till storesøster som har drivit och lärt upp lillesøster i att spela jungle Nunu. Det ser bra ut. Nunu är väldigt morsom helt. Driver och rullar snöbollar runt omkring. Ja. Har någon söta skins och ja, sånt. Och så har hon ett land sånt kosedyr på skuldern eller sånt, eller hur? Ja, det är ju Nunu. Ja, det är Nunu. Billum är ju bamsen. Är det sån där? Ja, för det är bamsen som sitter på en bamse, riktigt. Ja. Och bamsen triller snöbollar och hon sitter och kastar snöbollar på toppen. Yep. Det är mycket morsomme helter i det spelet här. Samanmiggen får en can minion ned där. Det är disse store små dyrene som dere ser der, minions som vi ikke har vært innom ennå, men også en viktig del av spillet. Oi, den her blitzcracken til ski må jeg si har gjort en veldig god jobb hittil. Han har nesten truffet på hver eneste ku. Det er utrolig kult. Vi har jo hørt rykter om at ski ikke er så veldig rutinert og spilt så fryktelig lenge, og at da klarer å treffe så mange kus, det er... Det er jo forskjellige evner i dette spillet. Noen er du kaster dem og de følger etter, og andre det er såkalte skillshots, hvor du faktisk må sikte og forutse hvor fienden skal være. Og Blitzcrank sin Q er et såkalt skillshot, og den er vanskelig å treffe. Den sliter jeg i hvert fall veldig med. Vi vet dessverre ikke nikken altså, til skispillerne, men vi håper at foreldrene i salen vet hvilken rolle de skulle ha. Så vi ser jo Nicke skisupport for eksempel, som er blitzcranken. Og vi får en ult her fra Dalo. Får ikke så mye ut av den ulten dessverre, men får slået godt og får Anna inn der. Nei, Nora mener jeg, med snøballen sin. Ja, det er veldig avventende spill her, Stian. Det er det. Det er enda tidlig i kampen. Det er, jeg ser at i hvert fall... Midlane har passert level 6 og da fått ulten sin. Får en fin flash ut fra Dalo der. Det tror jeg var lurt. Det var lurt. Når Gnar går inn sånn, da nytter det ikke å stå i veien altså. Men det vi ikke har snakket om ennå er jo disse dragene. Det har ikke... Det har ingen verken, sånn fullført, ja, verken ski eller lier har vært innom den dragen som er bak det svarte her. Gjemmer seg. Men nå ser vi faktisk at mens vi er inne på det, så kommer Noringpip nedover her nå, tar en titt og setter igjen en ward for å få oversikt over denne dragen. Det var lurt av Noringpip. Og der ser vi at Ski får ned glitch på botlane. Det er ganske jevnt, vil jeg si. Det er på gull, så har Ski 2000 i overtak. Det er et item, så Ski har et lite forsprang nå. Det var det. Men Sandamiggen får en gank til seg her. Der. Og får to inn foran ruta di under tårnet. Dessverre ikke. Men har han fått inn en rut der, så hadde nok topplaneren til ski gått ned. Og kuen til han blitzcranken. Glitchbo er smart og bruker abilities for å komme seg unna. Ja, vi ser at Blitzcranker sliter litt med manna her. Er nok på vei tilbake til basen nå, ja. Hvis Liven får inn et lite slag på den der, så må han bruke litt ekstra tid på det. Ja, det ser ut til at de slipper unna der. Ja, nei, han følte seg trua nok til å trekke seg litt bak. Ja, de er nok litt redd for den. De føler seg litt trua av det her buksa hans. Det er tydelig. Nå skal vi se på farmen her, da. Ganske jevnt med farm i de fleste lanes her, ser det ut som. Top lane, der leder ski tydelig. Botten er jungle også. Ja. Mid, der leder faktisk Lier. Ja. Bot lane, der har ski en klar ledelse, så der kommer goal difference inn. Ski har klart å få flere last hits på minions, så det er det som gir gull. Jeg ser nå at ski driver opp pinge på en splitt blant ligerspillerne her nå. Liven blir litt fanget. De ulter faktisk og får nok stønne alle sammen. Det er et stor ult av Liven, men går dessverre ned for tre skispillere der. Samanmiggen ulter på Nasusen. Får gjort mye skade nå. Ja da, dette er bra spill av topplaneren vår. Litt
Oi, ski på draget. Ski på draget, dette en Infernal Drake. Ja. Den vil gi dem ekstra skade på hvert eneste slag, så nå kommer ski til å gjøre veldig mye mer vondt resten av kampen. Ser nå at ski begynner faktisk å få et lite forsprang her. Det er en flash forsøk på en flashhook. Det gikk, det hadde vært fint, men det gikk dessverre ikke. Det var første bommen på blitzku det. Ja, det var det nesten I hvert fall. Nå har jeg vært imponert, imponerende supportplay av ski her. Ja, skal vi se, ta en liten oppsummering nå da. I det 11. spilleminutt så har ski fått ned 4 lierspillere, og de har en gulledelse på 3000 gull. De har fått seg en drage mer enn lier. Det ikke gått ned noen tårn enda. Og Noringpip inne og ganker i midlane. Det en ny flott hook av skisupporten der. Men Gitchpå går inn og faktisk redder lagvenninen sin liven der. Godt samspill I botlane. Fortsatt litt sånn poking, dette, den fasen vi inne I nå kaller vi jo laning phase. Det det. For en flott hook der. Men Glitchpå går inn, men to spillere mot seg. Tar masse skade, men kommer seg utrolig nok unna. Noringpip kommer bak her på en motgank til skispillerne, mens Sandmannmiggen går dessverre ned, og Noringpip trekker seg klokelig tilbake. Og får slå av de litt med noen snøballer der, ser vi. Har hun flash til å komme seg over veggen? Nei! Få stønna litt, får hun brukt den der... det var sånn nesten hun kom seg unna. Dessverre, men det var veldig godt spill, synes jeg, av jungleren til Lier. Det var et godt forsøk. Det var et godt forsøk, men ski altså, de imponerer her. Det håper jeg bringer frem litt applaus fra Lier skiforeldrene. Ja da, det bra. Og hører vi fortsatt har noen supporter igjen I salen. Ja da. Det noen som heier på Lier her da? Ja, det deilig å høre. Veldig bra. Dalo har spilt defensivt midlane, synes jeg. Fått god farm. Og ski å få med seg denne krabba. Sandmannmiggen går inn nå sammen med Noringpip. Og får faktisk fatt I Nasus der. Får vi en ult fra Sandmannmiggen nå? Klarer vi jo. Det for lite på. For en stor tank av, av Noringpip der. Sandmannmiggen kommer han seg unna da. Får en flash tilbake faktisk. Dalo inne og prøver å hjelpe til. Men blir hentet inn av en sinna stor Nasus. Og tatt ned der dessverre. Det 10-0 I favør ski også. Det det. Det tydelig at ski har øvd hardt på League of Legends, og det vi veldig glade for. Ja. Det jo det spillet her, så det jo, har vi ikke hatt så mange å spille mot dessverre. Det har ofte vært oss som har spilt mot hverandre. Det det. Så vi jo veldig glade I for at vi får noen nye motstandere å bryne oss på. Ja. Nei, det har vært mye snakk om ski på de siste treninger her. Glitchpå kommer seg faktisk nesten unna, men har to sinna skispillere der som kommer inn og tar den ned. Sandmannmiggen får pressa frem en flash på Nasusen. Det alltid bra. Ta den ut av verden I 3 minutter vel, den før den opp igjen. Ja. Oi, da får vi en Herald top lane. Se om Sandmann klarer å stoppe den på et eller annet vis. Og får ruta der, men kommer seg nok ikke unna der dessverre. Kommer seg... synd. Det den kuen jeg snakket om tidligere som scaler hardt til slutt, så... Blir den så kraftig at det nesten umulig å overleve et slag. Ja. Nei, det ikke mange lyspunkt for øyeblikket for skisupporterne dessverre. For Lier, mener du? For Lier-supporterne, beklager. Drømmer jo alltid. Oi, det en fint Lier-spill her nå!
får faktisk ned sin første skispiller der. Woo. Deilig. Veldig fin ult der av Noringpiff. Nei, ja, Gankman, ja. Ja, og et kill også for jungleren til Lier. Så det var et flott samspill. Der hadde de kommunisert litt og fikk de noe bra. Veldig, veldig bra. Top lane får nå Ski pusha bra samtidig. Ski har fått med sitt første tårn, og de har en stor gold lead nå, ser vi. 25.000 gull til Ski, og 18 til Lier. Vi begynner å få et veldig stort forsprang her nå. Men vi vet av erfaring at det betyr ikke noen ting, for det er dette spillet kan snu fort. Ja, eller det betyr vel noe, men det betyr noe, men det er men spillet snur fort, ja, hvis det først begynner å snu. Nå ja, ser vi at Lier har fått det som kalles ja, hva kalles det, bounty. Ja. Hvor det er når difference mellom lagene er såpass stor, så får laget som ligger under ekstra bonus for alt de gjør. Drager, tårn, kills, alt får de ekstra bounty for. Ja. Som da skal hjelpe for å utligne og gjøre det litt lettere for de som ligger under. Ja. Her får Ski sin andre drage. Lier var på vei ned for å få litt vision på dragen der, men får pusha litt tårn her, ser det ut som. Her er Glitchbow og Liven på vei tilbake, men Ski sin brand gjør mye skade nå. Ja. Brand jo en Fire Mage, kaster masse flammespels og gjør utrolig mye skade. Det er når han først får lov å få litt grann items, da begynner det å bli vanskelig å ta han. De kuene, de er farlige, men Noringpip er inne og gjør skade. Men får ikke noe follow-up av teammates her. Jo, der kommer Glitchbow. Mye skade inn på Ski her nå, Noringpip! Men begynner å gjøre vondt nå, dessverre. Jeg skjønner det på Glitchbow der. Han var lav i helse. Det var vanskelig. Det er vanskelig. Ja. Det å skulle gå inn der når man har tåler én hit, det er ikke så lett. Nei, det er vanskelig det, altså. Ja, kaster en exhaust på Nasus der, kommer seg unna med den. Det var lurt, og bra spilt. Det var veldig bra spilt. Ja. Vi ser at Ski veldig flink til å bygge opp rundt ADC-en sin. 8-0-1 har Brandon til Ski. Botlane har beskyttet tårnet sitt godt. Det er et, jeg må si at begge lag er defensive her. Ja, her ligger det an til at Dalo får litt juling. Men Noringpip kommer inn og stopper den. Får vi noen skade inn her nå? Får vi noen skade? Nei, Dalo gikk ned. Noringpip kommer seg unna. Veldig bra forsøk. Glitchbow får dodge fint der. Liven bruker litt helse og litt speed ability der, som kan få komme seg unna. Får inn en ult. Får dessverre ikke fanget Nasusen til Ski. Dere hører jo, vi kommenterer jo litt partisk her. Vi gjør det. Jeg klarer ikke noe annet, jeg. Ikke heller. Ganske, det er sånn man egentlig ikke skal gjøre, men vi har bare konkludert med at det får vi ikke helt til. Men vi skal prøve å skryte godt av Ski her nå når de spiller bra. Noringpip er og beskytter lagkammerater. På Veninder. Og får faktisk inn... Ja, de har fått ulten til top lane. Ja. Nasus sin ult, den er skummel. Da er det gjelder å komme seg unna fortest mulig. Det der er bare... Det er bare hardt. Noringpip dør faktisk av en Ignite der. Men ja, skal vi se om vi har noe... Hvis vi ser på farmen nå, så har Dalo veldig godt farm midlane. Det har hun absolutt. Hun har dødd to ganger. En gang til jungler, en gang til midlane. Får inn en hook der, men Eivind kommer seg faktisk unna.
Men den her blitzen altså til ski, det en som har spilt mye blitz, tror jeg. Ja. Brandon, han slett ikke dårlig han heller. Nei. Jeg har testet Brand, og jeg får ikke Brand til, jeg også. Ja da, skispillerne virker fornøyd med egen innsats her. De tomler opp. Oi, får vi en ult inn fra Dalo. Oi, nå er Dalo ganka igjen. Har vi en flash fra Dalo her nå? Nei. Kom seg unna uten å bruke den. Ja, det var jo bra det da. Ski har nå, altså, ta en oppsummering. Å nei, det kan vi ikke gjøre midt i en fin gang fra Nora her, under tårnet. Glippo går inn på tomta. Gå for den Brandon nå. Ja, får en målskang, toplane. Toplane får ned Miggen vel. Yes, det gjorde de. Oi, Liven får inn en fin rut. Men Brandon til Ski er veldig, veldig sterk. Og det er femte tårnet som Ski har fått ned. Det begynner å nærme seg at Ski har dyttet ledelsen inn mot basen til Lier. Og da er det ikke lange veien igjen før de faktisk kan hente inn en seier. Men alt kan snu, som vi har snakket om tidligere. Det er en drage oppe. Ser ikke ut som noen av lagene har faktisk wishen på den dragen. Ser at Noringpip er oppe nå, får wishen for Lier i hvert fall. Ja. Og kan samtidig se da at det samme gjør Ski. Udyr, nye udyr. Åh, en fin bruk av, hva heter de blomstene der igjen? Jeg har ikke peiling. Nei, det har et navn. Ja. Unblomst kan man kalle det. Ja. De eksploderer og popper spilleren til en eller annen vinkel i hvert fall. Ja, det kunne kanskje vært lurt nå av lierspilleren å samle seg. Du ser at Ski er oppe på dragen. Det får dessverre ikke Lier gjort noe med. Og da er det tredje dragen som Ski får tak i. En drage til nå, så har de Dragon Soul. Og da vil de få en buff som gjør hele laget veldig mye sterkere. Ja. Ok, det er en... Pip prøver seg på et lite stunt her. Spørs hvor lurt det med så masse minions rundt, men ja, hun trekker seg ut, ja. Ja, da er det litt bakover. Nå må de gå på og beskytte Dalo. Dalo, og de er... Nå er de samlet her også. Får en liten teamfight her nå. Nei, det ser ut som de trekker seg tilbake. Får liksom ikke helt taket i skispillerne. Ser vi midlane også for Ski. Er Gnaren pushet helt inn her. Noringpip gjør alt hun kan for å prøve å beskytte basen sin her nå, ser vi. Men må kjempe mot en level 13 Gnar. Det er ikke lett. Det er ikke lett. Nei. Han tåler enormt mye og gjør fryktelig mye skade. Ja, får en eksosten. Tror ikke det er nok dessverre. Et slag til der også, så går Sandman Miggen. Åh, det var en utrolig fin en. Hvis han kommer, nei, han kommer seg ikke unna. For en... Det var en bra huk. Den var flott. Virker som det er en skispiller her som har spilt veldig mye blitz. Det er helt klart. Ja, livet gir seg ikke. Unik, så vidt det var den hukken der, så du sa. Jeg sitter og styrer med feil datamaskiner. Oi, da er det en liten teamfight her. Nora gjør en stor ult. Oi. Får vi gjort noe skade på skispillerne? Nei, det gjør vi faktisk ikke. Det er Udyr og Gnar sammen. De tåler så mye juling. Ja. De har en veldig god komp her, skispillerne. Og med komp så mener vi composition, det er altså sammensetning av helter som gjør hverandre sterkere. Med sine ulike type abilities. Ja, da er det ikke enda et tårn ned.
Da er det 7 tårn nede for Ski. I Ski sin favor. Lier føler åpenbart på presset her. Nå ser vi at Ski går for en inhib også. Vi inne i 25. spilleminutt. Som vi nevnte i stad, så avgjøres fort disse kampene på en 30-45 minutter. Får en fin flash fra Nora der. Kommer seg levende fra det hele. Men 1-22, det hadde vært gøy for Lier å få inn et kill her nå. Brand Ulten, det en ildkule som slår mellom motstanderens spillere. Gjør mye skade. Og der ser vi at Nora kommer inn på en ny gank her. Får de Negnar nå? Får Dalo en ult inn her nå, gjort litt skade. Veldig fin route der. Ja, denne her, det dyret der, det hopper av sted, altså. Her kommer Rudyr inn for å hevne. Og får en hook. Den her... Kupa nå av den skisupporten, han god alt. Ja, det lite å gjøre med såpass sterke LoL-spillere fra Ski. Ski, det beregnes som Follos hovedstad. Vet ikke. Tror det. Vi får se. Ja, Lier ser vi her kjempe iherdig altså, for å klare å beskytte basen sin. Ski samlet inn mot basen. De har lyst til å avslutte det hele nå. Får inn en hook. Oi, men det mye bra. Nå begynner de å bli lave i helse. Skispillerne. Går inn og trekker seg ut av ulten. Oi, der, der gikk der. Faktisk Gnar ned. Der fikk Dalo ned et kill. Ski får litt, blir litt kalde på beina der og trekker seg unna. Ser ut som kanskje de skal inn og ta en Baron eller få soulen sin. Det den siste dragen. Og har Ski pusha Lier såpass hardt inn i basen at nå er Lier rett og slett nødt til å holde seg i basen, rett og slett for å forsvare den. Og da er det fritt fram for Ski å kunne gjøre hva de vil på mappet. Og her går de da etter Baron, så antar jeg at de kommer til å løpe rett og sikre seg siste dragon som de trenger for å få soul. Jeg ser Nora faktisk at Nora er på vei her, ja. Og, ja. Fikk et lite glimps der av hvem som var inne der, og snudde med en gang. Skjønte fort at her var hele laget, og her har hun ikke mye å gjøre alene. Det var nok lurt av Nora der. Hopper av gårde. Bruker den blomsten som vi ikke kan navne på. Og pinger Ski for å gå på draget. Ja. Veldig lurt av Ski å sørge for å sikre seg objectives på den måten. Ja, dette har vi også trent med spillerne våre på. Det å sikre seg disse her objektene her, det lurt. Ikke tenke at nå har vi vunnet, men sikre seieren. Det det Ski holder på med nå. De tar solen, samtidig som de pusher mot hovedbasen til Lier. Holder Lier-spillerne i sjakk her nå. Ser vi alle skispillerne, de fikk denne blå feltet under hver eneste spiller, så det var vel en Hextech Break som gikk ned sist, så var det ikke det? Jo, det var det. Oi, det får bli stønnet i den ulten der. Ski pusher hardt, Lier kommer seg ikke ut av det, og blir det en ace? Det ble det ikke. Nei, Glitchbo som klarer å, og Dalo som klarer å lure seg unna i siste liten der. Men der må vi gratulere Ski med seieren. De videre og spiller i final. Veldig bra spilt. Ja, og gratulerer en ekstra applaus for Lier 2 som forsvarte seg veldig godt her, synes jeg, mot et sterkt lag fra Ski.
Jeg har skrudd på. Nå var det lyd, vet du. Herlig ski. Lier, kom fram. Kom. Applaus da, folkens. Veldig bra jobba. Bøyer du det? Dere kan bytte plass. Ja, ok. Alle ser. Det var gøy å se på, eller? Ja, fin heia-gjeng. Nydelig. Sander, er det første gang du spiller på cup? Ja. Hvordan var det å spille på cup? Gøy. Ja. Kjempebra. Lier, dere møtte et tøft lag. Ski, kjempebra spilt. Hvor lenge har dere spilt? Jeg begynte vel å spille for sommeren et år siden, tror jeg. Eller lengre. Ja. Er det samme for deg? Ja. Så alle har spilt sånn omtrent likt? Ja, ja. Hva med deg, Sander? Hvor lenge har du spilt? Jeg begynte vel for to år siden, men jeg spilte aldri da. Så du har akkurat startet på e-sport på Lier IL, ikke sant? Ja. Hva med deg, Eivind? Har du vært gøy i dag? Ja. Hvor lenge har du spilt LoL? Jeg vet ikke. Men du har spilt en liten stund? Ja. Ja. Anna? Ja. Er det bra, eller? Ja. Har du hatt det gøy? Ja. Du som pleier å være så veldig snakkesalig. Ok, folkens. Ski, dere skal spille i finalen. Så dere kan få takke for kampen, og så kan dere gå og gjøre dere klar. Ok, gå og takk for kampen til Lier IL. Så denne Lier-gjengen, de skal få med seg en premie, vet du. En medalje rundt halsen. Kjempebra jobba. Dere kan få gå og gjøre dere i stand til finaleski. Ok, medalje. Da trenger vi applaus mens vi deler ut premier. Kjempebra, så får dere sånne. Så på trening på tirsdag så kan dere ha mus og headset og tastatur i denne. Dere får også en plakat som dere kan henge opp på rommet. Være stolt deltaker burde det egentlig stått. Altså. Veldig bra jobba. Ok, skikkelig applaus for Lier! Effektiv administrasjon her nå, så vi er allerede i gang med finalen, hvor vi altså har Lier 3, hjemmelaget, mot skiidrettslag. Første gang Lier 3 spiller mot ski også. Lier 3 vet jeg er veldig spente på hvem de møter. De har vel sittet på tribunen, kjenner jeg de rett nå, analysert litt grann. Så vi er allerede i gang med kampen her. Det er Ban Pickface, hvor de skal velge å fjerne helter både for seg selv og for motstanderen. Her i kommentatorbua har jeg Slank Isimo ved min side. Vi skulle nesten ha fått bygget en liten sånn bu her. Så det kan være en idé til neste gang. Jeg vet ikke om han har fått seg noen lyd ennå, Slank Isimo, men han... Lyd.
lydmannen er på ferie, sier han her. Men han er i nærheten her, ser jeg. Jeg kan prate litt i mellomtiden. Det er... vi er godt i gang her. Shilmane har fått seg Yone. Det vet jeg er favorithelten til Shilmane, eller Hans Fredrik som sitter på rekka til Lier her. Irexar er på en Diana, samme helten som vi så i stad. Chaos Dea har fått seg en Samira og Bellsprell på Nautilus, samme som i stad også. Og Veleandro 2 på Olaf. Veleandro 2 har spilt mye Olaf, denne norske vikinghelten som har funnet veien inn i League of Legends-universet. Skispillerne... Jeg har ikke... Jo, der kom lyd. Yes. Skispillerne, ja. Der har vi med oss selveste Slankissimo også inn i bua vår. Så har vi Senna, Miss Fortune, Gnar, Poppy og Nasus. Mye av de samme heltene som vi så i stad, bortsett fra Blitzcrank. Blitzcrank er banna lir her, ser vi. Både Blitzcrank og Brand. Og vi er god jungle. Ja, så det var nok noen som skjønte at det var, de hadde en veldig god Blitzcrank på ski, og da er det lurt å banne den. Så selv om det kanskje føles litt feil ut sånn sportslig, så er det faktisk en del av spillet. Mm-hmm. Når det er sagt, så Chillmane, han er jo også særdeles god på Illaoi. Ja. Det har jo vært en tidligere main av HF. Som nå er på Yone, har konvertert litt der. Ja, ja da, og de banna Illaoi, disse andre, så da har de fått et motband, begge to. Mm. Og vi er inne i Spectator Relay, som vi snakket om i stad. Venter litt grann, spillerne er allerede i gang med kampen. Litt alternativ plassering nå, det var for å komme raskt i gang med spillet. Vi ser det på hver sin side her. Av scenen. Lier sitter på deres høyre side, mens Ski på deres venstre side. Ja, Helge, der i pausen mellom games her, så fikk jeg litt input. Ja. Denne Boomflower, som jeg kalte den, det heter i utgangspunktet Blast Cone. Hva var det du kalte den, sa du? Boomflower. Boomflower. Blast Cone, det er det det heter, vet du. Det er det det heter. Ja, bra. Og det var denne blomsten de brukte for å skyte seg av gårde. Ja, er det noen Lier-supportere i salen her da? Veldig, veldig bra. Dette er finalen altså. Det er nå det skal avgjøres. Hvem stikker hjem med pokalen? Går den til Ski? Eller går den til klubbhuset vårt 50 meter her borte? Det blir spennende. Veldig spennende. Er vi nødt til å utvide pokalskapet vårt? Ja, vi har jo egentlig ikke noe pokalskap, eller det var kanskje noe på gang nå. Vi har mye pokaler oppe der, synes jeg. Ja, det begynner å vokse. Ja. Var jo en Rocket League-pokal som gikk til Lier litt tidligere i dag. Og så var det jo en Valorant som gikk til Ski. Og så får vi jo se hvem som kommer seg hjem, om den går den nye jernbanetunnelen til Ski, eller... om den bæres opp til huset her. Ja, 20 sekunder, så er vi inne i spillet. Hva tenker du er strategien her nå for Lier-spillerne? Du som kjenner de godt, Slankissimo, er det noe de har snakket om på forhånd, tror du? Jeg har nok snakket en del på forhånd, og det er både glede og grua seg til å spille mot Ski. De vet jo ikke hva de møter, og det er mye heder og ære som står på spillet her nå. Det er det. Det er det. Så vi ser jo at treneren til Ski står bak skirekka der og coacher det gjennom. Det er lov i e-sport å få litt guiding underveis. Mens Jonathan Havi, en av våre eldste spillere som er trener på hjelpetrener på League of Legends partiet nå. Veldig fint at gamle spillere kommer tilbake og hjelper til på trenerbenken. Da er vi i gang i selveste Summoner's Rift, som det heter, det området her. Spillerne sprer seg klokelig ut.
sikrer flankene sine og passer på at det ikke får en invade hos seg. Nasus var litt fram på der og ble spottet av Diana, så Lier fikk pinga inn at de har sett enemy på rød. Ja. GLHF skriver i chatten her. Hva betyr det? Ja? Veldig enkelt og greit. Good luck, have fun. Det er good sportsmanship. Ja, det er hyggelig å se at spillerne skriver. Det er jo noe vi prøver å ha fokus på hos oss også, at i spilluniverset kan det være mye drittslegging om hverandre og til hverandre. Så, men hos oss så holder vi ikke på med sånt. Vi er hyggelige mot motstanderne og mot lagkammerater. Men vi vet alle at når konkurransen er hard, så kan folk bli engasjerte. Det er helt klart. Ja, Lier de har sikret seg red buff for jungleren sin. Det kommer noen tomler opp når de er ferdige, mens Ski har gjort det samme på motsatt side. Skilmer får poka litt midler. Det er bra. Beltsprell og Kaos Dea kommer ned som en flott duo der, marsjerende ned botlane. Leandro 2 får poka godt på Nasusen til Ski her. Det er jo en veldig åpenbar strategi der man er nødt til å hindre at Nasus klarer å få disse last hits med sin Q. Ja. Det er jo flere han får, jo kraftigere blir han, så han kan ligge langt under. Har han fått nok last hits, så klarer man ikke stoppe han, altså. Nei, se, William Leander gjør mye skade her. Det er veldig flott å se. Det blir jo selvfølgelig litt vanskelig for Nasusen, som er en helt som må tett innpå disse minionsene for å gjøre skade på dem. Mens William Leander kan gjøre skade på litt avstand. Nye poke her. Det er tidlig den laning-fasen som vi snakket om nå. Nå vil vi nok se disse forskjellige spillets faser litt tydeligere. Men nå ser vi at spillerne holder seg i de forskjellige lanene. Jungle, top lane, mid lane og bot lane. Shilman er inne og gjør godt med skade mid lane. Bot lane er de litt mer avventende, ser det ut som. Begge sider. Oi, fin hook inn. Lier sin tur å ha hook. Ja. Men Belsprell, ja, Belsprell kjenner motstanderen selv veldig godt. Senna, som hun har spilt masse, vet jeg. Oi, får en gank midlane. Shilman trekker seg ut. Og er det first blood til Lier, faktisk! Stor applaus for HF. Nå prøver å flashe ut, og for en dobbelt kill midlane! Det var vakkert spill der av HF. Det var nok ikke helt med vilje at han skulle... Jeg tror ikke det var helt med vilje at han måtte ta den dobbelt killen. Ja. Han så ut til å prøve å flashe unna, men bomma med den. Ja, men når han havna i uføre, så gjorde han det beste ut av det, og fikk ned to skispillere. Det var flott å se. Da, top lane, ligger de og snuser litt på hverandre. William Leander gjør en god del skade på Ski. Og får ned også top laneren til Ski der. Her ser vi noen Lier-spillere som er på krigsstien. Får en motgang her nå av Ski Jungle. Her popping som de valgte på jungleren. Veldig morsom helt som kan slå spilleren mot sånn han spiller langt av gårde. Gjør mye skade på, og får ut en flash. Er det et motplay fra Ski? Den er fra Lier. Belsprell får ned en der, og Kaos Dea får det to. Her ser du åpenbart at Lier-spillerne har spilt veldig mye mer enn Ski-spillerne har gjort. Ja, dette er jo som et maleri som er i ferd med å males. Det var dette med upartiske kommentering. Ja, det var ja. Men ja, når vi så hvor sterke Ski var det forrige spillet, så er det jo godt å se noen Lier-spillere som slår litt fra seg her nå, men det er som vi snakket om før. Dette kan snu seg veldig fort. Det
Det kan det, det fortsatt tidlig I spillet. De bare level 4 botlane, ja. Men 5,5 minutter inn, og Lier har 6 kills allerede. Det en skikkelig fiesta, rett og slett. Ja, ja. I Rexar, han ser vi hadde lyst til å ta seg en drage her. Det noen som har recallet tilbake både Belsprell og Kaos Dea for å heale litt opp, men Erik her, han driver og løker rundt I dragen her. Få opp litt vision. Så nå handler det om å få noe ut av det overtaket man får seg tidlig. Profitere der man kan. Ja. Fort gjort at du tenker at oi, nå fikk jeg tatt den motstanderen her og da stikker jeg tilbake og kjøper noe. Mm. Men det kanskje ikke alltid det lureste. Ikke det. Nei. Det lønner seg stort sett å prøve å bli I lane og pushe litt ekstra og sikre at man er. Leandro hissig på denne Nasusen. Han har ikke lyst til å la han farme seg sterk. Nei, det blir veldig, gjør mye skade her nå, William Leander. Og han har slitt mot Nasuser før, så han vet hvor vondt Nasus kan gjøre når han blir sterk nok. Ja, vi ser at Sennan får inn en fin rut som faktisk redder begge skispillerne botlane. Ja. Han kan en ulti topplane nå. Ja, men også Gnar, som vi så I stad også, veldig, har mye helse. Ja, de på samme level her, top lane. Og prøver seg på en dive, og får faktisk ned skispilleren der. Chillmane går ordentlig berserk I mid lane. Ja, det skal vi se. HF, han, det som HF jo en av de spillere som har vært med lengst hos oss også. Startene, ja, vel litt sånn casual lol-spiller I starten, men siste tiden da. Se han spiller her da. Det vakkert å se. Han har virkelig fordypet seg inn I LoLs vakre univers. Det åpenbart. Leandro har veldig lyst til å få ekstra bonusgull for First Tower, så han jobber hardt på ski sitt topptårn der. Elstrell blir fanget av Senna. Får litt juling, men kommer seg unna. Spiller jo Nautilus, som tåler veldig mye. Ja, der gikk det. Første dragen nede. Ja, Infernal Break igjen. Veldig bra av Lier her, som får den første dragen. Den gulledelsen som vi har prøvd å bruke litt, som... Som indikator på hvordan det går med de ulike lagene, så ser vi nå 15.000 til Lier og 10.000 til Ski. Så en god gold lead og får inn en flash. Og Oscar blir ruta I tårn, men kommer seg unna. Imponerende sendaspill av Ski sin support der. Veldig, veldig bra. Vanskelig å holde seg I skinnet når man begynner å føle presset at man ligger litt under. Det tøft og skal klare å holde hodet kaldt da, og ikke prøve seg på noe stunt som egentlig bare gjør situasjonen veldig mye verre. Det vet jeg alt om. Oi. Oi, for en stor ulte! Chillmane der! Og kommer de seg unna skispilleren her nå? Nei, de gjør ikke det, altså! Og flasher inn under tårnet! Og kommer seg faktisk unna der også, HF. Det en nøye kalkulert spill der. Av midlaneren til Lier. Det Nå ser vi jo mye sånn at de litt hver for seg og spiller disse lanene sine, men snart nå så begynner de å samles for å ta objectives. Og da skal vi se noe flott spill her. Vi håper. Der kommer supporterne våre på igjen.
Se kaos her, til og med inne og hjelper til å få opp publikum litt grann. Han har kapasitet I overs. Det bra. Hvor skisupporterne? Dette finale. Det mye som står på spill her nå, så vi trenger, lagene trenger dere. Kom igjen, støtt opp. Oi, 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 for et spill. Og det var en fin send av Ult. Ja, det var en fin hook. Jeg vet ikke om du kaller det med Nasus. Det hook med Nasus? Nei, Nautilus. Ja. Nautilus, ja. Ja, det en hook. Kaster ankret sitt og ja. Blir med halvveis. Senna flink med den stønnen, altså. Treffer stort sett hver eneste gang. Og nå Leandro Ulter går på. Klarer. Nei, han kommer seg ikke unna. Nei, når den vikingen setter fart, da det lite som kan stoppe han. Ja. Han var på topp over Oslofjorden. Senna ned. Får de Nemis Fortune nå? Det gjør de. Se Kaos bruker flashen sin under tårnet. Går dessverre Kaos, mener jeg. Går dessverre ned for tårnet der. Men det var det kanskje verdt. Det var verdt det. Det han var såpass heldig at ingen skispillere hadde slått på. Så det ble en execute. Så ski fikk ikke noe for det, selv om han døde. Nei, nettopp, nettopp. Ja, der har vi Rexar på Diana. Rundt I jungeren og... Ser at han har vært og hentet seg en Herald også. Ja, det har han jagget meg gjort. Ja, jeg vet alt om hvordan det å spille mot sånne her Jon-spillere som begynner å bli sterke. Ja. Helt umulig å forholde seg til. Det overalt. Det absolutt overalt. Der får vi en Herald botlane. Da ser det ut som det første tårnet til ski ryker. Ski forsvarer hardt her, og flott Miss Fortune Ult får ned Bellstrell. Ja, første kille inne til Ski der. Oi, fin ult fra Irexar, som gjør at Kaos Dea får ned en skispiller. Får de ned siste AD-carrien også der. Det gjør de. Og får ned en etter en her. Det kun Gnar som overlevde den. Ja. Tingeste iherdig. Nå har Rexa lyst på en drage til. Ja, den der skulle man... Det skulle de nesten allerede vært på å si. Ja. Sannes spillerne for å sikre seg sin andre drage. Beltbrell bruker den blomsten. Vi skal komme oss over. Her, ja. Og det andre draget. Det veldig flott spill her nå. Det var en Hextech-drag også. Da får de litt portaler rundt på mappet. Begge lag. Herlig, hva var det? Sånn Ocean, kanskje? Eller? Ocean? Ja. Ja, for Hextech den som spåner neste. Oi, det en liten fight her nå. 3-2. Får AD-carrier inn en ult her nå, så ligger lierspillerne dårlig an. Det flashing ut, og de fortsetter faktisk å fighte. Åh! Ja, der gikk jungler ned. Bellsprell går inn igjen. Det samme gjør Oskar. Får ned en, og får ned to skispillere. Triple kill altså der. Og innrømme at sånne her kamper selv også, det vondt å spille. Ja da, det det altså. Det og så føler man at det så lite å gjøre. Ja. Det vanskelig å komme seg tilbake. Men ingenting umulig I det spillet her, og folk, altså kamper som har sett helt tapt ut, de har folk klart å snu. Men det det å få igjen motet, og sette videre fart. Opp, den jungeren der, jungleren til ski. Oh, blir redda, Senna kommer seg unna. Ja, klarer Miss Fortune bøffer der. God hjelp fra supporten sin der. Veldig, veldig bra supportspill.
Og får lige sin del her og ikke drive og chase rundt etter skispillere, men jobbe etter neste objektiv. Det jo noe vi prøver å ha fokus på. Vi ser nå at Makti her, laning-fasen den over. Spillerne møtes mer rundt på kartet. Og det da vi får disse store teamfightene som League of Legends fans drømmer om. Ser vi. Hele lilaget bare super opptatt av å følge etter Zenon og glemmer alt annet. Ja. Der Leandro, han holder fokus på mid. Der ja. Sørger for å fjerne litt vision ski der, så Lir ikke vet alt hva de driver med. Det veldig strategisk viktig. For dere League of Legends-fan der ute, så vet jeg at vi har Worlds-finale i morgen. Det jo dette verdensmesterskapet. Og det jo fælt å snakke om det nå. Vi ser altså flott spill fra Lier. Masusen kommer han seg unna da. Ja, kan han slå med Leandro, men får en flash inn fra Leandro der. Vil finishe. Ja, nei, det mye imponerende spill her altså, og Momo Manne ute på gulvet og tar noen piruetter. Det godt å se. Og får ja, en ult av Chillmane der. Chillmane på Jolt. Det veldig vanskelig å spille mot. Belsprell inne og sikrer livet hans. Der også ser vi. Men imponerer meg likevel skispilleren her at de klarer å holde hodet kaldt og trekke seg unna når de bør. Men der hopper Lier sin krabbe. Det dette. Kampens nummer to, og da den siste før Baron spawner. De har nå fått ned et tårn. Nå det om å gjøre å beskytte den Heralden, så den kommer helt fram til neste tårn. Og det klarer Lier. Åh, det går det. En etter en skispillerne her. Og den her krabba, den får fortsette å jobbe seg innover mot hovedbasen til ski. Og går Nasusen også ned. Det gjør han der for Kaos sin... ja, det et gevær. Kaos driver og skyter med. Der fikk de en inn i bossa. Se om vi klarer å få den helt inn. Ja. Det spørs om det verdt å chase den. Nei. Lier skjønner at det ikke Liv laget av, Lier er så veldig mye lenger, nå må de trekke seg unna. Bør nok trekke seg tilbake nå, ja. Det en drage som spåner om få strakser. 17 sekunder. Da det kanskje lurt å... Det dette makroplayet som vi snakker om, at de store bildene i spillet... det lønner seg kanskje nå å samles på dragen. Ser vi at skispilleren også på vei til dragen. Det bygger opp til en teamfight her nå, dere. Det dette vi leter etter. Vi bare fjerne så mye som mulig på skjermen, så vi ser spillet så godt som mulig her nå. Chillmane tar seg en liten snarvei her for å komme inn i backlinen til Ski. Og for en ult av Chillmane! Oi. Ja, det var et avgjørende øyeblikk i finalen, ser det ut til. Og Belsprell klarer ikke. Hentet inn siste midlaneren der også. Og der var det is. Da dragen sikret, og Lier kan fortsette å pushe hardt på basen til Ski. Ja, det var virkelig... Der må jeg si han satt prikken over i-en på det her kunstverket som Lier-spillerne har bygget opp de siste 19 minuttene. Lier modig her nå. Nå sender de inn tre stykker for å prøve å ta base. Fire faktisk. Det vet jeg. Et stor ult fra Rexar der! Det noe av det drøyeste. Ja, det der hadde de nok planlagt. Det var jo et vakkert spill, altså. Det må vi bare si. Ja, Gnar der inne og prøver seg der, men... Ja, der det altså... Bare å gratulere Lier-spillerne. GG til Ski, som har kjempet iherdig de siste 20 minuttene her nå. Gratulerer. Er det opp på scenen med alle sammen? Det går ikke, det. Det umulig.
Var det denne heiinga som hjalp? Ja. Ja. Det bra. Skal vi ha lys her? Ja, Helge kommer med lys, vet du. Flombelysning. Ok. Skal vi begynne hos dere da, Ski? Bra jobba. Ja, nydelig. Flinke. Herlig. Det ble litt for tøft for dere i finalen. Ja, det ble litt for tøft og vanskelig for de fleste av oss. Vi fikk jo bare 2 kills, mens de fikk 40. 40? Ok. Men nå skal det sies at dere sa til meg i stad at dere hadde spilt cirka et år eller sånn, liksom. Skal vi høre med, ja, hvem skal vi høre med i Rexar? Hvor lenge har du spilt? Jeg har spilt veldig lenge. Nesten 9 år nå. Har du spilt bitte litt, eller har du spilt veldig mye? Altså, de første årene så spilte jeg veldig lite, men nå, de siste 4 årene, har jeg spilt ganske mye. Hva med deg, William? Hvor lenge har du spilt? 2 år. Ja. Hæ? Nei, du har spilt mye lenger enn det, William. Nei. Lenge før pandemien, ikke sant? Ok, 3 år. Ok, de har ikke kontroll på det. Men denne gjengen spiller mye. Men det tror jeg kanskje dere gjør også. Så neste gang dere kommer på besøk til Lier, så kanskje det dere som slår dem. Ja. Veldig bra jobba. Veldig god underholdning. Skal vi se, nå blir det premie. Ja, vil du si... Ja. Ja, vi tar premiene først da. Da begynner vi med ski andreplass i Lier ILE Sport Cup. Bravo! Lite handlenett som dere kan ha med dere på trening neste gang med mus og headset og tastatur i. Vær så god. Og så en plakat til å henge på veggen på rommet, eller ramme den inn, eller det dere vil. Og så er det dere da, folkens. Førsteplass. Herlig. Den burde kanskje vært av gull, men... Jeg rekker opp. Bare så vidt. Tusen takk! Bra jobba, William! Og så kommer Thomas med pokalene her. Og så er det denne da, dere. Den har dere siklet litt på, eller? Ja. Den blå pokalen skal få stå på klubbhuset, eller? Ja! Gratulerer! Førsteplass, Lier! Og så er det sånn at siden dere vant, da, så skal dere få et gavekort fra Peppes. Og det betyr at det blir pizza på neste trening, eller? Ja. Ok. Skikkelig applaus. Lier. Ski. Ok. Og så er det... Det er noen som har sittet baki der hele dagen. Robert, er du der, eller? Ja, Robert, han vinker beskjeden baki der, men Robert, han er altså cup-admin. Det er han som gjør at dette... funker. Sant, Robert? Vil du ha lys på deg selv, Robert? Han vil helst slippe å ha lys på seg selv. Ok, kjempebra at publikum holdt ut så lenge. Oppi pølsekokeren der borte så ligger det en masse pølser, så det er pølse til 10 kroner på vei ut. Var det noen andre som skulle si noe? Ja. Vær så god. Ja, jeg kommer fra Spillexpo, og jeg vil gjerne gi vinnerne 5 billetter, en billett hver til hver hele helgen. Der skal Norge-finalen i League of Legends, blant annet masse andre kule ting være. Så velkommen dit. Bare snakk med meg etterpå. Veldig bra spilt!